Velkommen alle sammen til denne klimafrokost nummer 30. Og det er veldig, veldig gøy for oss å ha hatt alle de samlingene, og veldig glad for at det kommer så mange interesserte publikummere. Så tusen takk for at jeg stiller opp grytidlig, veldig ofte, og også stadig nye fjes. Og tusen takk til alle dere som kommer og innleder. Jeg vet jo at det ofte tar en del tid å skulle forberede seg, så veldig glad for at folk dukker opp og deler av kunnskap. Det er det viktigste, må dele av kunnskap for at man skal fatte gode beslutninger, enten man er i næringsliv, eller i politikk, eller også på privaten. Og så er jo Klimastiftelsen så heldig at vi siden 2014 har hatt Kavli-fondet som samarbeidspartner på de frokostene her. Og når man er en grønn tankesmie som Klimastiftelsen og jobber under redaktørplakaten, så er det veldig nødvendig å ha støttespillere som ikke blander seg opp i vinkling og tema. Der alt er helt fritt, men der de sier vi støtter deres kunnskapsdeling, og vi støtter at dere inviterer forskere som kan komme med saklig informasjon, og så er resten opp til dere. Så det er en stor gave. Så takk også til Kavli-fondet, som har vært med siden 2014, som sagt. Og i dag skal vi dele kunnskap med både forskere, med politikere og med folk fra næringslivet om et viktig tema som kommer til å bli viktigere de neste årene. Det vet alle sammen. For det heter jo at globalt matsystem ved siden av energisektoren er en av de største kildene til klimagassutslipp, først og fremst metan og lystgass. Men så har jo også landbruket helt andre roller som går på å binde CO2, så her er det mange regnestykker som er kompliserte. Og så er det dette med plantebasert mat og mindre kjøtt, tema rundt det, at det kan gi en helsegevinst. Det er også noe vi skal diskutere her i dag. Her er det også mange meninger. Men i hvert fall ifølge eksperten i Nasjonalt råd for ernæring, så vil det ha en helsegevinst hvis man spiser mer som man gjorde for 30 år siden i Norge. Da spiste man vel en tredjedel mindre kjøtt enn det man gjør nå. Så er spørsmålet, kan vi oppnå kutt i CO2-utslippene og samtidig oppnå helsegevinst? Og så skal vi innom dette temaet med matsikkerhet. Nå som man hele tiden får bilder fra andre steder i verden der man skjønner at man får på sikt problemer med å kanskje produsere så mye mat som verden trenger på grunn av mye mer styrtregn og mer tørke. Klimastiftelsen begynte å jobbe med landbrukspolitikk for et drøyt år siden. Fikk penger av RIBO-fondene til det. Vær så god, sett i gang utred og skap debatt. Og da er det Anders Bjartnes, som da er altså redaktør for energi og klima, nettstedet vårt, og for våre publikasjoner. Han skal da gå rett på sak og fortelle oss litt om matsystemet som er under press. Og så går vi videre på mat og helse. Vær så god, Anders. Jeg skal så gi dere en slags sånn oppspill og komme og touche innom en del av de problemstillingene som vi er nødt til å ta tak i her. Og det er jo, som Anne sier, ikke sant? Ved siden av energisystemet så er matsystemet den andre store globale sektoren vi er nødt til å håndtere for å klare å komme i nærheten av det vi sier er fornuftige klimamål. Matsystemet, the food system på engelsk, det representerer på mange måter alle aktører i veldig mange verdikjeder fra jord til bord. Komplekst. Alt henger sammen med alt. Og vi kommer ingen vei uten at vi ser altså klima, bærekraft, ressurser, helse, økonomi og agronomi i sammenheng. Så det er herlig komplekst. Og jeg tror at en er nødt til å på en måte klare å favne den kompleksiteten for å kunne komme fram med noe her som gir mening. Så vi ønsker å være koblingsboks mellom ulike miljøer, ulike kunnskapsmiljøer, ulike interessegrupper i dette. Og vi har veldig tro på at politikken som utvikles må være kunnskapsbasert og avhengig av deltakelse og innspill fra mange, mange sektorer. RIBO-fondene skal ha en takk fordi at de hjalp oss med å sette i gang dette arbeidet med mat og landbruk og klima. Vi skal dekomponere dette litt. Vi skal starte først med den, som er et bilde av norske klimagassutslipp og av landbrukets klimagassutslipp. Og når vi snakker om dette her, så er det sånn at det som er fossile utslipp fra landbruket, altså traktorer og biler som frakter dyr til slakteriet og Askos biler ut til butikk og sånn, det er på en måte, det er transport,
Det ikke landbruksrelaterte utslipp I regnskapene. Det som landbruksrelaterte utslipp, det stort sett biologiske utslipp knyttet til selve landbruksproduksjonen. Det altså cirka 10% av de samlede norske klimagassutslippene, og halvparten av det igjen metanutslipp fra drøvtyggere. Så det sånn at landbrukets klimagassutslipp, altså de boksene til høyre på bildet der, de ikke omfattet av kvotehandel, sånn som industri og oljesektor og sånne ting. Sånn at dette en del av den ikke-kvotepliktige sektoren, som vi nå også skal samarbeide med EU om å redusere utslippene I, men det noe annet, det en annen boks enn det som kvotepliktig sektor. Det pågår nå et arbeid mellom myndigheten og landbruksorganisasjoner for å se hvordan en kan få til klimagassreduksjon i den sektoren, og det vel ut på vinteren at det skal komme da. Når det gjelder energirelaterte utslipp, så kan det tas hånd om som alle andre energirelaterte utslipp, altså alle andre utslipp av fossil energi. Det er mye vanskeligere å ta hånd om den biologiske delen av dette. Altså, traktorer blir ikke den første transportmiddelet som går på el, men den kan gå på biodiesel eller biogass. Og det skjer mye her i dette feltet ved at Tine kjører sine biler på biogass, og Asko satser på hydrogen og har solceller på tak og alt dette her. Altså den fossile, blir kvitt de fossile utslippene. Der skjer det veldig mye. Så innenfor de fossile utslippene så kan en altså gjøre dette her på akkurat samme måte som ellers. En kan kan bytte fossilt med fornybart. Overgang og effektivisering som I energisystemet ellers. Så det på en måte, det ikke enkelt, men det enklere enn å håndtere den biologien. Så har du da en annen del av dette som jeg tror et kjempeviktig bidrag, og det den kampen mot matsvinn som pågår. Alle for det. Det gjøres veldig mye bra arbeid. Det en drive i både i private hjem og i industrien. Og det også en sånn, tenker jeg, her å gi litt sånn applaus til sånn som matsentralen, som sørger for at det mer effektiv utnyttelse av den ressursen som mat representerer, altså omfordeling av overskuddsmat. Dette bra, det skjer over hele verden. Det en effektivisering, vi bruker ressursene mer effektivt. Dette, ok, nå har jeg vært gjennom det lette. Fossil utslipp, bruker ressursene mer effektivt, easy match, så kommer vi til det vanskelige. Det politisk vanskelige. Det mer krevende. Det to store ting som nødt til å bli adressert her. Og det gjelder Norge, og det gjelder verden. Og det ene kjøttkonsumet, og det andre sojaen som brukes I kjøttproduksjon. Dette kommer vi ikke unna. Og når vi erkjenner at vi ikke kommer unna dette, så det også nødt til å se på etterspørselssiden, altså på forbruket. Hva spiser vi? Og hvordan blir det dyrket og produsert? Bildet her entydig. Skal vi få ned utslippene, avtrykket ellers, så vi nødt til å gjøre noe med konsumet. Forbruket, altså kostholdet vårt og globalt, må bli mer plantebasert. Dette det godt forskningsmessig faglig grunnlag for. Det ikke noe kontroversiell påstand. Hvis du ser på FEF, altså i budskapene fra FNs klimapanel, ser fra forskning ellers, så det sånn at hvis vi skal klare klimamål, 2 grader, 1,5 grad, så må vi gjøre de riktige tingene med matsystemet. Det hjelper ikke om vi forandrer energisystemet, om vi ikke gjør noe med matsystemet parallelt. Og det blir da en utfordring til politikerne her. Hvordan kan vi ta ned kjøttkonsumet? Så all kyllingen vi spiser nå, den på toppen av det kjøttkonsumet vi hadde. Ikke sant? I gamle dager var det Vi fikk hønsefrikassé da hønene var ferdigverpa på 70-tallet, ikke sant? Og det var det vi åt av fjærkre, og sånn var det. Og jeg sier ikke at vi skal slutte med kylling, men det illustrerer den veksten I kjøttforbruk som vi har hatt. Her må det gjøres noe, og det kan gjøres for eksempel ved å innføre full moms på kjøtt. Det kan lages en egen kjøttskatt. Det kan drives holdningsarbeid av forskjellige slag, og det trengs først og fremst mot, tror jeg, fra politisk hold til å si at her må vi gjøre noe over tid.
ikke på det fra den ene dagen til den andre, men vi nødt til å gjøre noe med dette. Så kommer vi til et neste punkt på min liste her, og det følgende. Så ser vi et globalt bilde, så vi helt avhengig av handel med matvarer og råvarer til matproduksjon. Hadde vi ikke hatt handel, så hadde denne høsten her vært forberedelsen på et forferdelig vinter. Og det viktig å huske på at uten handel, så ramler dette sammen. Det gjelder selv i rike land som hos oss, og det gjelder enda mer i deler av verden, der en mer avhengig av handel med mat, og dette kommer vi helt sikkert til å få høre mer om senere dag fra Botnan fra FFI. Men det er noen sånne refleksjoner som gjør seg ganske fort når du hører, ok, Egypt verdens største veteimportør. Det er noen realiteter som vi må ta hånd om. Vi helt avhengig av handel, for å klare å fø befolkningen. Og samtidig så må vi utnytte lokale ressurser, og det er der det bildet der kommer inn i bildet. Altså, vi nødt til å bruke de ressursene vi har til matproduksjon, både her i landet og overalt ellers i verden. De lokale forutsetningene som man har, de må utnyttes. Så kommer en da tilbake til spørsmålet om utslipp, og drøvtyggerne, som den første plansjen vi viste, drøvtyggerne utgjør halvparten av norske landbrukets klimagassutslipp. Det kommer jo årlig en kronikk i Dagens Næringsliv fra noen siviløkonomer eller samfunnsøkonomer et eller annet sted, som sier slakt all sauen og halvparten av alle kyra, og så er problemet løst og case closed. Det jo bare tull. Vi kan ikke tenke på den måten. Vi nødt til å bruke ressursene vi har. Fordi at hvis vi hadde gjort det da, slakta sauen og halvparten av alle kyra uten å gjøre noe med etterspørselen, så hadde vi jo bare flyttet det problemet til annet sted. Altså da hadde vi importert det samme kjøttet og flyttet utslippene til andre land. Så vi må svare på spørsmålet, hvordan det vi bruker arealene vi har til rådighet? Og kua og sauen kan jo i prinsippet livnære seg på gras. Kylling og svin må ha korn som vi kan spise direkte. Og dette her må bety etter mitt skjønn at vi nødt til å være opptatt av å bruke grovfôrressurser, altså beiteareal. Så det også sånn, nå blir det litt nærmere for det som ikke i landbruket, det det at hvis vi ser på utvikling siden 1990, så har norske, altså klimagassutslipp fra norske landbruket falt noe. Og årsaken til det i hovedsak at mjølkekyr har blitt mer produktive. Altså det færre og mer produktive mjølkekyr. Det betyr lavere metanutslipp. Den, altså kombikua, norsk rødt fe, som produserer både mjølk og kjøtt, den klimaeffektiv. Men så betyr det samtidig færre kalver, og derfor mindre oksekjøtt. Og da må vi kompensere ut det med da denne ammekua, for å fyre det gapet. Det betyr at når vi er kjøtthungrige, så spiser vi opp produktivitetsgapet da. I produktivitetsveksten i mjølkeproduksjon, den spises opp med mer kjøttfe. Så dette her igjen, hvis vi ikke klarer å gjøre noe med etterspørselssida, så får vi ikke noe varig klimaeffekt av dette. Og så det sånn at når vi lager kalkulatorer som viser klimaavtrykk fra ulike kjøttslag, så vil altså okse og sau komme dårligere ut enn svin og kylling. Og dette ser det på sånne tabeller som kan være litt sånn vanskelige å ta helt de er litt forskjellige, og det litt forskjellige ting som puttes inn og sånt nå, men i hovedsak så vil det være sånn. Men da, det glippen, altså det poenget, at vi avhengig av å utnytte grovfôrressursene, hvis vi bare ser oss blinde på den effekten av at svin og kylling ikke drøvtyggere. Ok, så den andre store saken som vi nødt til å håndtere ved siden av kjøttkonsum, det da altså bruken av soja. Når vi bokfører klimagassutslipp, så vil alt som knyttet til sojaproduksjon, det bokføres i det brasilianske regnskapet. Det synes ikke i det norske regnestykket. Og vi beslaglegger ganske store arealer, særlig i Brasil, som den store produsenten av dette, denne gode kilden.
Spørsmålet jo om dette kan fortsette. Altså, i lys av det vi vet om klimaendringer og økende befolkning, kan vi da regne med å kunne basere et landbruk her i landet på så mye import av soja fra Brasil som vi har i dag, eller kan vi ikke? Må vi se i mer retning av regionale løsninger, altså at vi i Nordvest-Europa, Norden, i stort sett klarer å brødfø egen befolkning ved hjelp av de ressursene vi har til rådighet her. For satt på spissen så det sånn at du har soja fra Brasil, du skipper den til Fredrikstad, og så blir det kjøtt, og så spiser vi det her. Og det en verdikjede som vi må se nærmere på, og det får vi også blikk på videre her da. Poenget at produksjon og forbruk skjer løsrevet fra arealressursen som til rådighet. Det ingen tvil om at økende sojaforbruk har bidratt til å sette press på regnskogen. Veksten i forbruk har vært stor, og den har forventet å øke fremover. Og så skjer det mye at produktiviteten bedres i sojaproduksjon, det mye med bærekraftsertifisering og det ene med det andre som på en måte forbedrer produksjonen av dette. Men in the end så blir spørsmålet, og så vi med på å drive etterspørsel etter noe vi vet vi må bruke mindre av. Dette en verdikjede og en forretningsmodell som holder i det lange løp? Jeg tror ikke det, og jeg tror vi må, som sagt, må tilbake og tenke mer mot verdikjeder som ikke avhengig av denne typen import. Og det altså ikke noe argument mot handel, for all del. Vi avhengig av handel. Men vi må se mer på hvordan vi klarer å gjøre oss mer robuste. Og det da et stikkord for den siste sliden min her i dag, og det klimarisiko. Det har vi jobbet mye med de siste par årene i Klimastiftelsen. Og det som skiller det fra jobbing med klimagassutslipp, at du vender perspektivet rundt. Du spør, hva betyr klimapolitikk og klimaendringer for min kjernevirksomhet? Om du klarer å kutte litt klimagassutslipp ved å gjøre en ting på litt smartere enn før, det på en måte ikke kjernen når vi snakker klimarisiko. Da spørsmålet, hva betyr klimaendring og klimapolitikk for vår kjernevirksomhet? Det veldig lett å skjønne intuitivt at solceller og elbiler endrer rammene for de som lever av fossil energi, altså at det reduserer behovet for kull og olje, det lett å skjønne. Og samtidig så det opplagt etter mitt skjønn at klimaendringer det påvirker rammene for landbruket i betydelig grad. Og så tørkesommeren vi har bak oss nå, den gjør at det framstår veldig tydelig. Vi får større variasjonsbredd i avlinger. Den ene sommeren så kan det styrtregne, den andre sommeren kan det være kjempetørt. Og hvordan vi skal ha et landbruk, og rigge et landbruk som klarer å håndtere den bredden i værforhold, tror jeg kjempeviktig i diskusjonen fremover. Og så kan vi se for oss også at vi får klimaendringer i flere deler av verden samtidig. Altså, hva skjer om vi får tørke i Brasil og Ukraina på samme tidspunkt? Hvordan skal vi håndtere det? Altså, dette her en veldig viktig spørsmål å diskutere og forholde seg for politikken, som må ha et langt blikk. Jeg skal bare avslutte med å si det, at hvis vi forsøker å se 30 år frem i tid, hvordan det vi kan se for oss at dette ser ut da? Jeg tror vi spiser mindre kjøtt. Ikke slutt av med det. Vi skal ikke bli veganere hele gjengen, men vi spiser litt mindre kjøtt enn vi gjør. Vi bruker norske grovfôrressurser. Kanskje har vi utviklet noen norske proteinkilder som erstatter soja. Og kanskje har vi også kalt det homesource, noe produksjon. Det å produsere grønnsaker i Holland på gasskraft i drivhus gir jo ingen mening hvis vi kan gjøre det på fornybar energi i Norge, etter mitt syn. Det å få frilandstomat om sommer noe helt annet. Men det kan hende at vi kan tenke på den måten nå, noe vi kan ta hjem som vi ikke har produsert i Norge i så stor grad nå. Da. Og hvordan får vi alt dette til å spille sammen med endringer i forbrukertrender? Dette en kjempeomstilling, og den helt umulig uten at det tas hensyn til de involverte næringer i hele denne verdikjeden. Det gjelder bønder, det gjelder næringsmiddelindustri, det gjelder dagligvarehandel, og det en politisk næring, dette her, så det mye det går an å trykke, mange knapper det går an å trykke på, hvis jeg enig om det. Og det ingen yrkesgruppe eller sektor her som kan bære kostnaden av den omstillingen alene, og det mitt slutt.
min slutsetning. Bare tenkte på en ting, Anders. Du har jo bodd 4 år i Schweiz nettopp. Kom hjem for et år siden. Hvordan tenker de rundt dette i Schweiz? Das Geld bleibt hier. L'argent reste ici, tenker de i Schweiz. De tenker, hvordan det vi klarer å få de verdikjeden til å skape, som dette handler om, til å skape mest mulig lokal verdiskaping? Selv om det alle kan kjøre over grensa til nabolandet og handle mye billigere enn de kan i Schweiz, så det en idé om at du skal utnytte den lokale ressursen, vil jeg si, og nyttiggjøre den på en bedre måte enn vi gjør. Det i hvert fall opplevelsen som forbruker i det landet gjennom 4 år. Jeg kom bare på det, for jeg tror det var en serie eller et program på NRK for en stund siden, da dette var tema, så jeg bare hørte det. Ja, så det jo svinedyrt, da. Altså, det jo helt sånn hinsides mye mer subsidier i det sveitsiske landbruket enn i det norske. Så det jo ulempende. Men det en fast, altså, du får støtte blant annet avhengig av hvor bratt det der du høster. Men liksom, det en det å sørge for at det levende bygder og landbruk i hele landet, det sveitserne flinkere til enn nordmenn. Takk skal du ha. Du kommer kanskje opp igjen etterpå når vi skal ha litt debatt her. Da skal vi gå videre til dette som går på helsespørsmål. Og i Klimastiftelsen liker vi ofte å invitere folk som ikke helt åpenbart typiske innleder hos oss. Så i dag har vi invitert Grete Rode, sin administrerende direktør. For der du kan komme opp, Liss, det da Liss Pedersen Strøm. For der kan de veldig mye om mat, de kan veldig mye om bærekraftig mat, de kan veldig mye om helse. Og dere har jobbet med de siste årene dette som går på maten og helsa i et samfunnsperspektiv også. Mm. Så du skal si noe om bærekraft. Kan dette motivere til sunn livsstil? Kan helse motivere til klimariktig valg? Og så det store spørsmålet, hvordan får man flere til å se denne sammenhengen? Vær så god. Takk skal du ha, Anne, og takk til Anne og Anders som har invitert meg inn. Det føler meg veldig heldig som fikk lov å komme her og snakke i dag. Og det jo som Anne sier, det jo ikke det helt åpenbare kanskje at jeg skulle stå her, men jeg bare si kort hvem jeg er. Jeg heter da Liss, jeg har jobbet i det vi kan kalle den sunne bransjen i over 20 år. Er opprinnelig siviløkonom og jobbet med markedsføring for brukeradferd. Synes det var veldig morsomt inntil jeg skjønte at jeg ville bruke den kompetansen på noe sunt. Begynte å jobbe i Sats i konsernledelsen der og var der i 12 år før jeg begynte i Grete Rode for 10 år siden. Så jeg har jobbet i veldig mange år innenfor dette med å få folk til å ta de valgene som gjør at de får en bedre helse og en bedre hverdag, og det brenner jeg veldig for. Og så ble jeg spurt i sommer om å komme på Arendalsuka og være med i et panel der, hvor også Anders var med, i forhold til dette med de store sammenhengene, det tverrsektorielle samarbeidet i forhold til FNs bærekraftsmål. Og hadde en hel dag der, og jeg synes det var ekstremt spennende og interessant. Så for min egen personlige del, så har det gitt enda en ny mening til dette som har vært mitt engasjement i alle disse årene i forhold til å jobbe med helse. Så nå skal jeg prøve å dele litt av sammenhengene her. Aller først bruker jeg 1 minutt også på å si hvem er det her? Hvor det, Anne? Det der? Nei. Det skulle være der, ja. Ja, vi må kanskje klikke på den skjermen, og så... Jeg tror vi må ha hjelp av Tone, som den som kan det hos oss. Jeg lurer på av og til om cursoren må være på den, for at det skal funke. Hvis du tar cursoren også. Ja, så begynner du på nytt. Ja. Som på bedehuset hjemme, da misjonærene kom fra Kamerun. Og aldri klikker apparatet til å fungere. Sånn. Da var vi der. Jo, Grete Rode består av 25 ansatte og ca. 220 kursledere, som akkurat like engasjert som meg sånn stort sett. De fleste jobber med, eller vil si absolutt alle jobber med dette, fordi man brenner for sunn livsstil. De 220 selvstendige næringsdrivende kurslederne har jo selv vært igjen en livsstilsendring med vår metode, og brenner for å formidle dette til andre. Vi treffer veldig mange mennesker, og det vel litt av det som gjør at Anders og jeg har snakket så godt sammen også. Vi jobber jo på et individnivå. Vi snakker om at den enkelte skal endre seg i hverdagen, så vi jobber jo med det nivået. Og vi treffer mange. Vi har ca. 30 000 innom på våre kurs, hvor vi har dem i 8 uker og snakker med dem veldig tett. Og så har vi i tillegg 50 000 som vi kommuniserer med via vår rodeklubb.
Så vår store misjon, det det å hjelpe folk til varig livsstilsendring. Og så, som et resultat av det, kommer det en masse gode effekter, også i forhold til klima, men for den enkelte, i forhold til en bedre helse, og selvfølgelig også en redusert vekt, og det skal jeg komme litt tilbake til. Vi jobber med en firedelt modell, dette med, som vi kaller matglede, mat som har dobbelt betydning, den smaker godt, og den gjør kroppen glad. Vi jobber med fysisk aktivitet, motivasjon til det, og også faktisk trening, men det viktigste vi jobber med, det det vi kaller motivasjon og mestring, lettere sammen, det det å jobbe med tankene, hva som skal til for faktisk å ta disse valgene ofte nok. Og i det så bruker vi jo da gruppedynamikk når vi jobber på våre kurs. Vi har jobbet i alle år siden Kåre Norum, første professor i ernæring, kontaktet Grete Rode på slutten av 70-tallet og sa at Grete, du som treffer så mange mennesker, du må jo jobbe i tråd med de offisielle kostrådene. Du gjør det nesten, men ikke helt. Og så hadde Kåre og Grete noen diskusjoner, og så ble Grete enig med seg selv om at det ville hun gjøre. Så vi er helt slavisk, altså siden omtrent 1979, bare fulgt de norske kostrådene i hvordan vi gjør anbefalinger til den norske befolkningen. For vi tenker at de enorme kunnskapsoppsummeringene som ligger i grunn for kostrådene, det, hvis det bra nok for helsedirektoratet og alle ekspertene, så det bra nok for oss. Dette her har kostet litt opp gjennom årene, for det har kommet trender som har tatt mange kunder fra oss. Vi jo et privat selskap. Blant annet lavkarbon var tøff. Da slet vi skikkelig. Det var jo så ut å spise grønnsaker og poteter og de tingene der. Det var jo helt kjempeupopulært. Vi måtte jo bare stå i det, for vi hadde tatt vår beslutning. Vi kunne redusere litt mer på karbohydratene ifølge helsedirektoratet, men allikevel ikke så mye. Men nå føler vi jo nå at nå som vi har kommet da inn i denne tiden med bærekraft, så det i hvert fall sikkert at lavkarbo ikke veien å gå for bare å spise biff og bacon. Dette at vi har fulgt helsedirektoratets kostråd i alle år, det har gjort også at vi en samarbeidspartner for mange. Vi jobber med de store organisasjonene i forhold til ha fokus på forebygging. Og det vel mitt hovedbudskap i dag, at forebyggende helsearbeid og klimaarbeid, det henger altså helt sammen. Og vi jobber mye inn mot helsesektoren, jobber tett med å bidra inn i arbeidet med ny folkehelsemelding og disse tingene som skjer for at ting skal gå i riktig retning, at det skal bli mer fokus på forebygging, og det gjør vi sammen med gode partnere innenfor de ledende organisasjonene. Og dette for øvrig bildet av vår nettside som for helsepersonell, hvor vi jo deler mange av våre verktøy med helsepersonell som ønsker å bidra til forebygging, for vi mener det, at det ikke kunnskapen som vår unikitet. Vår unikitet å hjelpe folk til endring, så vi synes det veldig fint at andre med å formidle kunnskap. Og vi var også da på lanseringen av denne planen her for sånn halvannet, det halvannet eller to og et halvt år siden? Kanskje halvannet. Og det var veldig spennende da denne planen ble lansert nede i Stavanger, for det var vel første gang det var så mange ulike statsråder på scenen når en kostholdsplan ble lansert. Og det var jo nettopp fordi at da hadde man brakt klimaperspektivet inn i arbeidet med kosthold. Så der sto alle disse herrene på scenen og snakket om sine perspektiver inn mot mat og helse, og gjennomgangstema var godt for kroppen, godt for kloden. Og det har Anders allerede sagt litt om, for det jo sånn at hvis man går gjennom de norske kostrådene og de andre, alle forskningen som gjort nå på hva som et klimariktig kosthold, så det veldig enkelt. Det veldig stort sett helt sammenfallende. Så det jo veldig deilig da, at det ikke så veldig komplisert. For det tror jeg det aller viktigste. Anders snakket mye om at hvor komplisert dette det så komplisert, så vi må prøve å gjøre det litt enkelt. Og for de som ikke kjenner det, kostrådene kort oppsummert, spis variert og passe mye. Dette med passe mye, det dessverre også en del av det. Fordi det faktisk ikke hverken bærekraftig eller sunt å spise for mye av det sunne. For da bruker vi jo mer enn vi trenger, og vi får noen helseproblemer i den andre enden hvis vi spiser mer enn vi bruker. Mer plantebasert, gjerne mer fisk, begrensede mengder kjøtt, rødt kjøtt, og selvfølgelig salt og sukker. I tillegg, som det har vært allerede nevnt, selvfølgelig, velge ting som i sesong, velge kortreist. Dette har vi jobbet veldig mye med. Vi har jo veldig mange oppskrifter som vi deler på våre nettsider, og der vi nøye på å tenke sesong og kortreist.
Hjemmelaget lager mat fra bunnen. Maten blir sunnere, og det gir mer matglede. Og så det dette med matsvinn, som ikke jeg skal bruke så mye tid på, men som jo alle helt sikkert som her i klimaverden vet veldig viktig. Og igjen, gjør det enkelt. Vi heier jo på Mette Havre og hennes initiativ Spis opp maten. Det jo så bra, ikke sant? Hvordan man kan engasjere barn og familier i dette arbeidet. Få det ut, og ikke minst fra vår side som jobber da med formidling av matglede, sunn matglede, dette med å si hvordan kan du bruke restematen din. Være nøye på det. Jobbe mye med hvordan man kan lage handlelister og hvordan man kan utnytte det man har i kjøleskap og disse tingene som blir viktige da. Så det jo sånn at det skjer en del på dette her. Vi har forkjempere som Gunhild Stordalen, og dette et oppslag for et par uker siden. Gunhild-dieten tar helt av, står det. Det flere og flere som ønsker å spise mer vegetarisk, og det jo kjempebra. Og det står noen salgstall her på hvordan omsetningen utvikler seg nå på dette her, som positivt, veldig positivt. Og jeg synes den produktutviklingen som vi ser i mange av de store kjedene nå, hvor du kan i grillsesong, så ligger liksom baconburgeren og vegetarburgeren siden av hverandre i ferskvaredisken, og den vegetarburgeren god. For det et viktig poeng. Man kan ikke forvente at folk over tid skal ta valg som gjør at de føler at de spiser kjip mat. Så det må være godt, og det skjer det veldig mye på. Her det en annen artikkel. Det stod det en vegetarrevolusjon på gang. Det stadig flere som ønsker å velge vegetarisk. Og her kommer vi til noe av det som jeg synes spennende, for her har vi den ulike motivasjonen. Og denne undersøkelsen den sa at halvparten av de som spiser mer vegetarisk, de gjør det utifra helse. Og det kan jo vi da fra helseståsett si at det superlurt. Og så har du da en tredjedel som sier at de gjør det utifra miljøhelsyn. Og det, altså for oss som jobber med helse, spiller jo ingen rolle om folk gjør det utifra miljøhelsyn. Det jo helt super. Det spiller jo ingen rolle hvorfor man gjør det, så lenge man faktisk gjør det. Og det siste da med dyrevelferd, som for mange viktig, og det spesielt viktig for mange unge også, det jo også en super begrunnelse for å gjøre noe som bra for sin egen helse. Så jeg tenker det jo her vi må alle sammen jobbe for oss å spre disse ulike budskapene, sånn at folk kan finne sin egen motivasjon. Og det samme det jo, nå har jeg her, nå det jo mat som tema her, men det samme gjelder jo på aktivitet. Altså om du sykler rundt i Oslo sentrum utifra et miljøperspektiv, at du ikke vil bruke bilen fordi du synes ikke det bra at man driver og bruker bilen til småkjøring i byen, så jo det en viktig overbevisning å ha. Men det gjør jo også at du kanskje i større grad får oppfylt din daglige aktivitetskvote, da. Og det jo bra for helsen. Så jeg vil jo si, se på klokken, dele med dere utifra et sånt mer personlig perspektiv for oss som har jobbet med helse i så mange år. Vi kan jo fort vekk møte oss selv litt i døren. For da det liksom, ute på kontoret vårt i Asker, så bor de fleste sånn ganske i nærheten. Og de fleste ganske glad i å trene. Så de fleste synes jo egentlig at de trener såpass mye at de trenger da vel ikke drive og sykle det kvarteret til jobb i tillegg. Fordi at det ble jo, skal ut og trene etterpå. Og sånn, men skal vi stå i kø liksom ned fra E18 og ned hit på Holmen hver eneste dag da? Et kvarter, i stedet for å sykle? Ja, kanskje ikke så bærekraftig, ikke sant? Så man må liksom gå litt i seg selv, ta bussen da, gå da, ikke sant? Og det liksom noe med det at argumentene da for oss ikke at vi skal kanskje få de 115 minuttene i uka, for mange av oss får det likevel, men det at det et annet perspektiv. Men, det en revolusjon på gang? Vi vet, fem om dagen, alle har hørt om det. Jeg tror nesten hele Norges befolkning har hørt om at du skal spise fem porsjoner med frukt og grønt om dagen. Fortsatt så det bare 2 av 10 som gjør det. Det fiber. 75% spiser for lite fiber. Det betyr de spiser for lite grove kornprodukter og plantebasert. Det ikke bra for tarmhelsen. Det ikke bra for helsen. Det en av de viktigste årsakene til tarmkreft. Det lavt fiberinntak. Og kjøtt. Men spesielt spiser for mye kjøtt. Som det står her, usunn mat verst for helsa vår. Nå 7 av 10 nordmenn overvektig. Det ble en voldsom debatt etter at det kom ut, for han rykket ut og sa at kanskje vi skal forandre på normalen, siden nå det normalt å være overvektig. Det ikke bra.
Så vi var vi engasjerte oss mange engasjerte seg I all verdens rik her til å si for noe kan jo ikke det. Men det jo dessverre sånn at det mer og mer forskning som sier at overvekten det den I seg selv som skaper disse helseproblemene. Det de ekstra fettvevet på kroppen som veldig lite gunstig for helse. Fordi vi har en veldig god rapport her fra noen år tilbake, sykdomsbildrapporten. Den viste jo at over halvparten av alle tilfeller av folk som dør før tiden, for å si det sånn, som dør I ung alder, det skyldes livsstil. Røyking fortsatt det farligste man kan gjøre, men det det jo nesten ingen som gjør. Så I et folkehelseperspektiv så det jo de andre faktorene der med kosthold, inaktivitet, som resulterer I høy BMI. Får ikke høy BMI, det skjer ikke sånn. Det handler om kosthold og aktivitet. Det gir de store sykdommene, de ikke smittsomme sykdommene, som Verdens helseorganisasjon jobber med å begrense, og vi I Norge ønsker også å begrense. De gir stort helsetap, og de en stor årsak til for tidlig død. For det jo sånn at vi skal alle dø. Vi skal alle få en alvorlig sykdom, og vi skal dø. For håpet vårt jo at det skjer veldig sent I livet. Men dessverre for en del så skjer det ganske tidlig I livet, Og ikke alle kan unngå det, for det noe flaks og uflaks, og det litt sånne ting også, men mange av oss kan gjøre ganske mye selv. Jeg vil trekke opp et perspektiv til nå som vi har så mange politikere her. For vi synes jo det helt rett og slett skandaløst hvor lite penger som brukes på forebyggende helsearbeid I det landet her. Vi har verdens beste helsevesen. Vi har som mål for vår helsepolitikk at vi skal ligge på topp 3 I levealder I Norge. Og det fint for oss. Det skal vi være veldig, veldig glad for. Men vi bruker nesten ingen ressurser, offentlige ressurser på forebyggende helsearbeid, og her det beregnet fra helsedirektoratet at dette her koster oss da til sammen nesten en halv milliard I året. Og det her det gjort mange beregninger. Det handler om hvor tidlig man blir syk, hvor syk man blir, hvor mye man kan yte I de ulike årene man faktisk produktiv, hvem ender opp med sykemeldinger, hvem ender opp med uføretrygd, hvor mange år må vi ha på sykehjem, Skal vi være på sykehjem helt fra vi 72 til vi 92? Det blir veldig mange år. Eller skal vi klare å bo hjemme til vi 5? Dette et alvorlig budskap. Det ikke noe hyggelig å tenke på. Men det handler om, som ikke vår, men som jeg funnet hos de som heter Sharp Brains, det handler rett og slett om at ved en sunn livsstil så kan du kan yte mer mens du lever, og du utsetter når du blir syk. Og det viktig I forhold til et bærekraftig samfunn. For hvis rike Norge skal drive og bruke borti 500 milliarder kroner I året på at vi ikke følger de rådene vi kan følge, så tenker jeg det det bærekraftig for verden. Skal alle verdens land få verdens lengste høyeste levealder på denne måten? Det kanskje ikke så solidarisk. Så det vil jeg være litt tydelig på å si. Så det handler om det her. Det handler om at vi skal tenke hva vi vil, på litt sikt, både for planeten og for oss selv. Så den aller siste jeg vil vise, det denne som hentet også fra FN sine sider. Det ikke så lett å få det til, og jeg kunne snakket I sånn 50-150 minutter til om akkurat den biten her. Fordi det at vi forstår oppi her at det lurt for oss å gjøre ting, det betyr faktisk ikke at vi gjør det nødvendigvis ofte nok. Og hele dette jo hele adferdsøkonomien, det hele nudging, kan du si, til det teoretiske grunnlaget til thinking fast and slow som ligger I dette her. Vi har et hode, og så har vi en autopilot og noen vaner som veldig søkende etter det komfortable, det som gir gevinst på kort sikt og så videre. Så det krever mye å lykkes med å ta disse valgene ofte nok, og det som sagt jo det som vi jobber med hos oss når vi møter folk ansikt til ansikt. Og jeg tror at hvis vi får en veldig fin smitteeffekt, da, for jeg har en datter bak her som, som studerer disse tingene, og vi diskuterer litt, og hun sier, ja, men individperspektivet, hvor mye betyr det da, at den enkelte gjør noe I forhold til hva alle andre må gjøre som skal snakke her I dag? Jeg tror det betyr veldig mye. Vi forbrukere, vi velgere, vi markedet, vi har en stemme. I tillegg, mange av oss, vi foreldre. Vi vil gjerne gjøre ting for egen helse, så vi ikke skal ligge våre barn til byrde når vi blir gamle, sånn at de skal få en god planet. Og plutselig neste dag så vi politikere, gitt. Og så tenker vi liksom litt med den magen, mamma-magen, ikke sant? At, barna mine. Sånn at det å jobbe på alle nivåer, det det som må til. Tusen takk. Du kan bare et spørsmål, Lis, før du går og setter det.
Ja. Det var rett og slett det du sa om SOB og Gunnhild Stordalen, for det kom jo noen debatt i kjølevannet av Gunnhild-dieten da den ble spredd, og flere var ute og sa at det ikke nødvendigvis bare sunt å drive på med bare vegansk, vegetarianermat. Så du sa noe om vegansk, så jeg vil gjerne bare ha den, oppklare den forskjellen. En ting er å være vegetarianer, en annen ting er å spise litt mer frukt og grønt. Ja, ja, og vi, hos oss er vegetarianer. Altså det å være vegetarianer er ikke noe vi jobber med. Vi tenker jo dette morsomme nye begrepet fleksitarianer er vel noe av det som vi ser kommer, ikke sant? Hvor du spiser mer og mer plantebasert, men du spiser kjøtt innimellom når du har lyst på det, når det passer, og da velger du kanskje det riktige der også, ikke for mye rødt kjøtt. Men vegan eller vegetarianer, veganer er veldig ekstremt. Vegetarianer er helt utmerket, tenker jeg. Det får folk gjøre akkurat sånn som de vil. Men man trenger ikke være vegetarianer for å leve sunt. Det er helt greit å spise både kjøtt og fisk, men i passe mengder da. Spise variert. Tusen takk skal du ha. Da skal vi til næringen selv. Og det er altså Norges Bondelag som er kommet her med sin nestleder Bjørn Gimming. Og Bondelaget har jo da godt og vel 60.000 eller 63-64.000 medlemmer i Norge. Men det er ikke så mange heltidsbruk. Så ja, det er i hvert fall veldig mange medlemmer, og dere har lokallaget i mer enn 500 steder i landet. Mer enn antall kommuner også. Så dere er gode til å drive organisasjonsarbeid. Det er det ingen tvil om. Og Bondelaget har jo som jobb da å jobbe for at bonden skal få et bedre, altså få gode vilkår, men også finne ut av eller synliggjøre hvilken rolle landbruket har i samfunnet vårt. Og dere har jobbet mye med klima i flere runder, og nå skal du fortelle hvordan kan man kutte CO2-utslipp fra det norske landbruket. Vær så god. Takk skal du ha, og takk for invitasjonen. Og så skulle jo egentlig Lars Petter vært her. Han måtte på noe annet, så da er det sånn å være nestleder. Da blir du palmet inn på litt ymse ting. Takk for introduksjonen. Og så må jeg jo si det at vi har 515 lokallag, og det tyder jo på at Norges Bondelag ikke akkurat tar innover seg regionaliseringsprosesser sånn veldig kjapt, da. Vi er vel egentlig mer preget av sånn situasjonen var på 60-tallet, tror jeg. Jeg skal si litt om klimaarbeidet i næringen. Og så må jeg si at jeg ble litt trigget av det Anders sa om Schweiz. Jeg må bare si to ord om det først, for at det trigget noe inni meg. Schweiz er jo på størrelse med Trøndelag av 8 millioner innbyggere. Så jeg er ganske uenig med dem. De har lykkes så veldig mye bedre med å bosette folk rundt omkring i landet enn det vi gjør. Vi har en mye større oppgave der. Og jeg synes vi lykkes ganske godt med det. Hvis dere ser her på skjermen, så er det bildet fra gården min nå i sommer. Det tatt i juli måned. Og hvis dere ser litt inn på bakken her, så er det relativt tørt. Og det er altså en enorm utfordring som jeg tror vi står overfor fremover med klimaendringene, og den effekten det kommer til å ha på matproduksjon. Dette her, allerede i juni måned på årsmøtet i Norges Bondelag, så var vi jo litt bekymret, men hvis vi hadde visst hva vi kom til å stå overfor, at det ikke kom til å begynne å regne før i august, så tror jeg rullegardinen hadde gått ganske dramatisk ned i huet på veldig mange av de bøndene som var på det årsmøtet. Tørken kom snikende, han utviklet seg sånn langsomt gjennom sommeren, og plutselig så sto vi opp igjen egentlig i en veldig dramatisk situasjon med hvor mange har store utfordringer knyttet både til i fra økonomien i drifta, men også de også bare det å skaffe fôr til dyra. For på det tidspunktet her, så var jeg nødt til å begynne å bruke av den der lille avlinga jeg har fått, som egentlig skulle vært vinterfôret mitt, måtte jeg begynne å bruke for å sørge for at de dyra faktisk hadde mat. Og det blir krisefôring for min del gjennom denne vinteren her også. Og dette her er jo litt bakteppet for den store utfordringen vi er med å lykkes i matproduksjonen fremover. Frem til 2050 så skal vi øke matproduksjonen med 60% uten å øke jordbruksarealet. Det er en produktivitetsvekst som verden aldri har sett maken til. Veldig mye av den produktivitetsveksten vi har hatt i jordbruket har kommet som følge av at vi har tatt i bruk nytt areal, kombinert med økt produktivitet. Men nå skal vi klare altså en mye større oppgave uten å ta i bruk nytt areal. Det er en dramatisk utfordring. Men, som jeg ofte sier, en god forutsetning for å være bonde, det er at du er ukulig optimist og dårlig hukommelse. Så dette skal gå bra. Anders snakket en del om det med kjøttforbruk, og at vi må tilbake til et forbruk som var mer sånn type for en del år tilbake, og det er jo et stort engasjement til det. Men jeg tror mer at
jeg har mye større tro på at det tiltaket vi gjør I matproduksjon har større betydning for utslippet fra matproduksjon enn akkurat det som skjer hjemme på, på tallerken. Og så var du innom det og så slå ihjel halvparten av dyra, eller redusere antall storfe. Vi har allerede halvert storfebesetningen eller populasjonen I Norge. Stolpediagrammet her viser situasjonen I 1939 til venstre og dagens situasjon til høyre. Vi har kuttet storfebestanden I Norge med 50%. Så mitt påstand jo det at det største klimagassutslippet norsk jordbruk hadde, det var på den tiden der. Det var en ekstremt ineffektiv produksjon på veldig mange storfe. Samtidig så var vi 3 millioner innbyggere, så totalutslippet fra det maten som kom fra drøvtyggerne på den tiden der var jo mye større enn det vi har I dag. De dyra vi har igjen, de produserer 5 ganger så mye kjøtt per ku. Og, det og den utviklingen har gitt oss en enorm forbedring I utslippet fra norsk matproduksjon. Og så tenker noen kanskje at ja, det sojaen sin feil, eller årsak til at vi har klart den produktivitetsveksten, og det det ikke riktig. Sojaen står for en veldig marginal del av det. Det som faktisk har betydd noe, det jo at vi har gjennom målrettet avl, bedre fôring og ny kunnskap, klart oss å produsere veldig mye mer. Vi har redusert tapet fantastisk mye I matproduksjon gjennom denne perioden, og den største endringen skjedde kanskje på 60- og 70-tallet. Så veldig mye av den positive jobbingen som har skjedd I jordbruket blir jo egentlig kamuflert av at vi nå fokuserer på en veldig liten tidsperiode I historien. Så spørsmålet hva gjør vi fremover da? Og jeg tror vi skal klare å redusere utslipp fra maten enda mer, men jeg tror ikke vi kommer til å gjøre det her kunststykket her en gang til, og redusere enda en gang med halvparten. En veldig omdreining videre på effektivisering og økt produktivitet på de allerede produktive dyra vi har, tror jeg ikke helt løsningen. Men vi har mulighet til å optimalisere produksjonen veldig mye mer. Og det skal jeg bruke litt mer tid på nå videre. Og det handler om klimaoptimalisering av gårdsdriften. Vi har jo gjort veldig mange av de tiltakene som har redusert utslippet uten å tenke på at det var bra for klima. Det hadde den effekten, vi har ikke tenkt på det. Nå må vi snu hodet litt om, og så må vi tenke at den forbedringen som vi skal gjøre fremover og optimalisering av produksjonen handler mer om klima. Og det et stort skift inni hodet her til meg og mine kollegaer rundt der ute. Og det jo ikke sånn at det sånn one size fits all løsninger. Vi 40 000 beslutningstagere som skal gjøre klimasmarte valg på gården vår hver eneste dag. Og da trenger vi kunnskap om hvordan vi skal gjøre det. Og derfor så har vi lansert prosjektet Klimasmart Landbruk, som tar utgangspunkt I å måle og gi bonden kunnskap om utslipp på sin gård, og finne ut hva det jeg kan gjøre på min gård som har betydning for å redusere utslippet og produsere bedre med mindre ressurser. Fossilfri 2030 et stikkord her. Altså, vi også må redusere bruken av fossil energi. Det på et vis, som Anders var innom, egentlig en sånn enkel sak, vanskelig, men enkel. Og når du har gjort det, så du ferdig. Matproduksjon en helt annen sak. Der må vi hele tiden gjøre de gode tingene, og det en sånn en prosess som aldri slutter. Og så trenger vi selvfølgelig stimulans til å få dette her til, og da trenger vi stimulans som gjør at vi bringer oss fremover, at vi klarer å kutte ut fossil energi. Traktoren trenger på et vis de samme virkemidlene som elbilen har trengt, hvis vi skal få dette til på veldig kort tid. Og så det sånn at det andre punktet jeg skal trekke fram, det husdyrgjødselen, som mange kan se på som et avfallsprodukt, men det I og for seg en stor ressurs også. Vi må bli mye flinkere til å bruke husdyrgjødselen til biogass. I dag går ca. 1% av husdyrgjødselen til biogass. Der kan vi bli mye bedre, men det fordrer at det settes inn tiltak både på produksjonssiden på biogass, men også på etterspørselssiden. Og der tenker jeg på nytt at vi et tema som veldig viktig at på å si, politikere og de som bestemmer her I landet deltar veldig aktivt I. Jeg tror primært dette her et veldig godt tiltak der vi har veldig mye husdyrgjødsel, altså hvor det konsentrert mye husdyrproduksjon. Da det lett å få til biogass, kontra rundt omkring hvor det små mengder og hvor det langt til forbrukeren.
Målet jo at vi skal klare å få til 20% av husdyrgjødsel i 2030. Det en stor oppgave når vi bruker 1% i dag. Og jeg blir litt skuffet når jeg hører at sånn som det startes et biogassanlegg i Rogaland nå, som ikke skal ta inn husdyrgjødsel. Altså, det holder ikke. Og så har vi gjort mye på innovasjon-biten, og heldigvis så fortsetter jo det sporet, og vi gjør mye på det punktet fortsatt. Og da skal jeg spille en liten utfordring over til Klimastiftelsen. Og det hvorfor skal vi redusere klimaambisjonen til å handle om bare den tallerken som hver enkelt av oss spiser? Jeg tror jo det at vi kommer til å oppnå veldig mye mer klimagassreduksjoner ved å sette inn tiltakene i å forbedre produksjonen, ikke bare se på forbruket. Hvis jeg kutter ut kjøtt en gang i uka, et helt år, så tilsvarer det en biltur hjemme fra meg i Halden til Hamar. Altså, du skal ha en enorm endring hvis du skal få til et vesentlig skift og en reduksjon i klimagassutslippet. Mens når vi ser på det vi kan få til gjennom fortsatt innovasjon og forskning og utvikling i næringen, så vet vi at det tallet er mye større. Geno, som står bak NRF, sier jo det at det potensialet for å redusere metanproduksjonen fra dyra våre gjennom avl med 20%. Et potensial, det skjer ikke i mara, det skjer på sikt. Og det antagelig mye, mye mer enn det jeg klarer å oppnå gjennom å redusere kjøttforbruket mitt litt. Så kan det gå til enn jeg skal gjøre det, som veldig mange andre i landet. Men jeg tror ikke det er det som kommer til å skifte dette her. Så det soja-biten, og det jo, vi bruker noe soja i landbruket, og det jeg er enig i at det ikke er ønskelig på sikt. Og soja kan også, altså er en vare vi kjøper fra andre siden av jorda. Det er klart det en sårbar råvare som kan bli verre å få tak i også. Og så det ikke gitt at vi får tak i det. Og så jeg jo glad for at Denofa i Fredrikstad har bidratt til å skape et marked for bærekraftig soja, både som ikke truer regnskog i så stor grad, og som også er GMO-fri. Så det positivt, men vi skal prøve å se på andre proteinkilder, og det skal vi vel også få høre mer om i dag. Jeg har jo mer tro på at vi skal faktisk da kunne bruke på sikt andre ressurser i Norge. Treverk er en mulighet, alger, men også det at vi forbedrer grasproduksjonen vår, som er hovedressursen inn til drøvtyggerne, at vi produserer gras bedre, bedre kvalitet, mer protein i graset vil være veldig mye mer positivt. Og så skjer det jo mye spennende på det temaet som jeg var litt sånn, ja, kommer vi til å lykkes med det? Det handler om tilsetningsstoffer i fôret. Og vi har prøvd masse forskjellige ting, og mange av de tilsetningsstoffene vi har prøvd for å redusere metanproduksjon, de har kortvarig effekt, men nå ser vi også noen lovende forsøk med nye stoffer som har mer langvarig effekt. Og da jo spørsmålet, hva gjør vi med klima og jordbruk i Norge? Og da tenker jeg at det blir litt for snevert å bare tenke min tallerken hjemme i Halden, når vi har mulighet gjennom de kompetansemiljøene vi har i Norge, og den utrolig godt organiserte jordbruket vi har, blant annet gjennom samvirkebasert avl, så har vi mulighet til å være en game changer egentlig på den globale fronten her, ved at vi faktisk bringer vår kunnskap, vår tenkning rundt hvordan vi skal redusere utslippet fra en matproduksjon ut egentlig globalt. Så mitt fokus jo rett og slett det. Jordbruket har gjort voldsomt mye. Vi kan gjøre mer. Det handler om å optimalisere produksjonen, ikke redusere produksjonen. Takk for meg. Takk skal du ha. Du skal få lov til å bli med i debatten litt etter hvert, for nå skal vi ha opp politikeren, men nå kan du gi mikrofonen din til Pollestad, og så kan du gi mikrofonen din til Rutt Grung, og så kan vi ha opp 4 stykker fra Stortinget som skal være med og diskutere temaet her nå. Da kan jeg begynne med Kåstein Eidem Løvås. Du sitter på Stortinget for Høyre i Vestfold, og du sitter i næringskomiteen. Så det Une Bastholm. Du sitter på Stortinget for Miljøpartiet De Grønne, der du både nasjonal talsperson, du sitter i finanskomiteen, og så du vel parlamentarisk leder også i din enmannsgruppe. Sånn er det. Hva sa du? Og energi- og miljøkomiteen. Det også. Her det mye arbeid. Så det Geir Pollestad fra Rogaland, SP. Du jo da leder i næringskomiteen på Stortinget. Velkommen. Og så det Rutt Grung, som kommer fra Hordaland Arbeiderparti, og også sitter i næringskomiteen på Stortinget. Så veldig kjekt at dere har tid til å komme i dag og diskutere de komplekse problemstillingene som dette faktisk er. Men jeg begynner med deg, Pollestad. Vi avtalte en 2-3 spørsmål at jeg skulle
stille om hvordan foregår dette arbeidet på Stortinget? Hvordan jobber Stortinget med klima og landbruk nå? Og da skal jeg prøve å svare på en måte som gjør at ikke Kårstein her blir helt ellevill. Så jeg tror jeg har tenkt å svare det ut fra når vi behandlet jordbruksmeldingen i forrige periode. For der er det noen, der har flertallet, ganske brede flertall, sagt en del ting som er med et viktig prinsipp. For eksempel at det er ikke naturlig å likestille utslipp av klimagasser fra biologiske prosesser med utslipp som skyldes utslipp fra fossile kilder. At vi gjør et skille på det. Og det andre er at karbonlekkasje, altså det å flytte produksjon ut av landet, ikke er god klimapolitikk, men at målestokken for norske, det norske landbruket skal være å redusere CO2-utslippet per produsert biff, altså per produsert enhet, så skal det være lågest mulig utslipp av klimagasser. Og det tror jeg to veldig fornuftige prinsipp å jobbe utifra. Hva på trappene nå fremover? Hvordan kommer dere til å jobbe med dette temaet videre? Ja, nå det er jo mye som skjer. Jeg tror kanskje den mest sentrale prosessen som jeg ikke kjenner så godt, jo den kontakten som mellom regjeringen og faglaget i jordbruket, bondelaget og bonde- og småbrukerlaget, med sikte på å få til en avtale for hvordan dette skal gjøre. For jeg tror jo at det viktigste som kanskje er sagt i dag, er når det blir pekt på at det 40 000 beslutningstagere på norske gårder, og at løsningen ligger i å gå inn på hver enkel gård og se hva kan en gjøre her for å få ned utslippet. Og da tenker du utslipp fra traktor og den type ting, ikke sant? Nei, jeg tenker flere ting. Både utslipp fra kjøretøy og andre, altså oppvarming og så videre. Men det definitivt må være et mål å få ned utslipp og fra selve produksjonen av. Og der trengs det forskning og utviklingsarbeid. Og det går på alt fra biologien til driftsformer. Og så er det to elementer som jeg mener vi ikke kommer unna. Og det ene er jo jordbruk eller landbruket sitt bidrag for å binde CO2. Og det som kanskje var mest aktuelt etter den sommeren vi har hatt nå, er jo klimatilpassning. Altså, klima endrer seg. Hvordan skal vi produsere mat når klima endrer seg? Kjempeviktig tema som vi kommer tilbake til, men nå tar vi en liten runde med dere andre også, bare med et åpent spørsmål. Hvordan tenker de forskjellige partiene på hvordan man skal kutte CO2 fra landbruket? Dere virker litt ganske enige når det kommer innstillinger fra Stortinget, men jeg begynner med deg i Høyre, Kårstein. Jeg tror stikkordet er enig. Altså, her er det veldig mye man er enig om, men det er også riktig og viktig, som Anders sa innledningsvis, at dette er herlig komplekst. Altså, dette er veldig utfordrende, fordi det er veldig mange hensyn som skal veies og balanseres mens man holder på og jobber. Og jeg tror klimapolitikken og klimamålene, sammen med den tradisjonelle landbrukspolitikken vi har hatt i Norge, det er to linjer som møter hverandre og som på et eller annet vis i fremtiden kommer til å kollidere, med mindre vi klarer å løse en del utfordringer. Jeg synes Geir pekte veldig tydelig på noen av de tingene som er viktige. Det finnes også gode eksempler, både i Norge, men også internasjonalt, på hva man kan gjøre som lykkes. Jeg har lyst til å løfte frem et eksempel, fordi flere har vært inne på det, nemlig husdyrgjødsel og matsvinn. Hvis man kombinerer disse to, så kan man få til noe alldeles herlig, nemlig biogass. Og det får man til på Greve Biogass, som er i Vestfold, som er et prosjekt som er i ferd med å virkelig bli et strålende eksempel på hvordan man kan utnytte matrester, hvordan man kan utnytte husdyrgjødselen og få et nytt produkt ut av det. Biogass som bussene i Vestfold går på, som bilene i kommunene går på, og som snart de tyngre kjøretøyene kommer til å gå på, fordi man begynner å fryse ned denne gassen også, mens bonden får tilbake et forbedret gjødselprodukt, en jordforbedringsprodukt. Og denne måneden her så åpnet de et veksthus som er helt lukket, og dette høres ut som litt sånn Reodor Felgen, men det er altså såpeskum i veggene, og det er veldig mye spennende som skjer der. Så nå dyrker de tomater inne i det veksthuset. Jeg har selv vært og tatt på tomatene. De er grønne, de har ikke blitt røde nå, så jeg har ikke fått spist dem. Og her har man altså da plutselig et veksthus som binder CO2, for man bruker CO2-en fra biogassproduksjonen. Så her er man plutselig klimapositiv i veksthus. Så det finnes løsninger, og det er sånne ting vi må gjøre, og det krever politisk mot, og det krever penger, og det krever investeringer. Men det er fullt mulig. Rødt Grong, Arbeiderpartiet?
Ja, for det første så var det veldig bra mange av de innfallsvinklene som i dag, og det viser også kompleksiteten. Men det med verdikjeden er utrolig viktig å se helheten, også globalt. Men også det med åpenhet i forhold til fotavtrykket. For landbruk har vært litt lukket i forhold til andre næringer, hvor vi har hatt engasjementet knyttet opp mot klima. Og så vet jeg at det er viktig også å satse på det med selvberging. Det med økt satsing på bruk av egne naturressurser inn i produksjonen, altså hvordan du produserer, det med grovfôr og gress. Og der får jeg ulike påstander, så noen mener at det er bare 5%, og andre sier liksom resten er soja. Så det å få de fakta på bordene er utrolig viktig. Men så er det klimautfordringen med drenering, altså kommer vi fra Vestlandet. Vi hadde det i og for seg greit nok i sommer, fordi at vi har tilførsel av vann i passelige mengder. Men det å ha landbruk... Så er det også vant til det? Ja, men vi nyter det både når det regner og når det er sol. Men vi hadde jo fantastiske resultater i sommer, både på frukt og på grønnsaker, og sikkert på dyr også. Men det å ta i bruk ressursene i hele landet, og som Geir Pollestad er inne på, det å se både karbonbinding og produksjon, at vi klarer å se det i en helhet. Men mer forskning, algeproduksjon, og det mer inn i produksjonen. Så her er det mange elementer, så tar vi heller det med individ etterpå. Men på landbruk, åpenhet tror jeg er avgjørende fremover. Også kunnskapsbasert, det er viktig. Men vi kommer tilbake til dette med alternative fôrkilder, for vi har med oss en professor her i dag som skal fortelle oss om forskning på fôr fra hav og fra skog. Nok om det, men da er det Une Bastholm. Hva tenker du når du hører de tre partiene her snakke om hvordan man skal løse utfordringen med klimagassutslipp fra landbruket? Ja, takk for det. Det er jo en del det er veldig lett å være enig i. Altså, vi er jo enige i potensialet og ambisjonene vi bør ha for mer forskning, for eksempel. Utfordringen der er at vi ikke setter nok penger i dag i statsbudsjettene, i de alternative statsbudsjettene til partiene i opposisjon, og også i det reelle statsbudsjettet. Alt for lite penger til forskning innenfor mat og mathelse. Men også vil jeg legge til innenfor dyrehelse og dyrevelferd, for det er flere verdier vi skal balansere når vi skal inn og optimalisere landbruket. Og der er jo jeg veldig glad for at landbruket har høye ambisjoner selv. Man har gjort veldig mye. Det skal de ha ros for. De har faktisk vært en av de sektorene som har vært tidligere ute enn transporten, for eksempel. Og vi skal huske at landbruket skal jo aldri bli en nullutslippssektor. Og det er jo fordi at vi er jo ganske mange som er enige med Senterpartiet i at selvfølgelig er det forskjell på de biologiske utslippene og de fossile utslippene. Grunnen til at vi har en klimakrise i verden er de fossile utslippene. Men nå har vi først en krise. Og da kommer vi ikke så veldig mye lenger hele tiden liksom mæle på den kaka. Vi er nødt til å ta innover oss at vi har en situasjon i verden. Vi skal jo halvere utslippene, sier FN, i løpet av de neste 12 årene. Vi har det helt vanvittig travelt. Vi har det så travelt at ingen sektor i Norge kan på en måte vernes for å skulle kutte utslipp. Og så tror jeg at noen av utfordringene våre på Stortinget er at jeg tror jeg vil si det sånn at jeg føler meg ganske alene ofte med å ønske å snakke om hva forbrukeren kan gjøre. Fordi jeg tror at i våres tid så er vi nødt til å bryte ned litt den der barrieren, eller vi er nødt til å finne nye skillelinjer mellom politikk og privat sfære. Vi har vært vant til at reisevanene våre, matvanene våre, veldig mye av det vi gjør i hverdagen, det er noe privat, noe som ikke politikere skal blande seg i. I utgangspunktet en veldig fin idé, men det funker veldig dårlig i en tid hvor vi har blitt velstående, rike land med høyt forbruk hos hver enkelt, som blir politisk, for det påvirker velferden, friheten, mulighetene til dem som kommer etter oss. Det påvirker de fattigste i verden. Det er dypt politisk, egentlig, veldig mye av de valgene vi tar i hverdagen. Og det betyr at vi må klare og på en måte være politiske ledere og si hvor vi skal, hva vi kan gjøre som enkeltindivider, uten å være moraliserende. Men du snakket om en ting, og det var det at man skulle kutte CO2-utslipp fra det norske landbruket, men man kan jo ikke gjøre det hvis resultatet da blir at man bare importerer mer. Man må passe, det må henge sammen hvis man på en måte spiser mindre kjøtt i Norge, eller produserer mindre kjøtt i Norge, og man importerer mer, så er man jo like langt. Jeg skjønner hva du spør. Ja, fordi det Miljøpartiet Grønne for eksempel foreslår å øke momsen på kjøtt. Da øker du prisen i butikken, og du likestiller utenlands og innlandsprodusert kjøtt, som gjør at du på en måte får ned kjøttforbruket, samtidig som du kan bruke veldig mange av de andre fortrinnene norsk landbruk har, og der har vi ganske mye fortrinn, merke det bedre, opplyse folk bedre, og kanskje til og med få opp andelen norskprodusert som blir kjøpt. Men jeg er jo veldig imot for eksempel en sånn kjøttavgift, som bare går rett inn i produksjonen, for det vil jo gjøre at for eksempel norskprodusert kjøtt da taper mot
utlandsk, noe som jeg tror dumt av to årsaker. Det ene at vi har, selv om jeg ikke mener vi har flertall i Norge i dag for den velferdsrevolusjonen, men det trengs i landbruket, så det i hvert fall noe vi har demokratisk kontroll på i Norge. Men vi... Nå må andre slippe til, men du kan komme tilbake etterpå. Kåstein, jeg så du hoppet litt grann og begynte å snakke om den private sfære. Og... Ja. Ja, der blir vi nok aldri helt enige. Og det godt, det finnes folk som slåss for ulike ting der. Men jeg har lyst til å snakke litt om kjøtt, for jeg synes kjøtt egentlig det beste eksempelet på det paradokset som vi står oppe i. Altså, vi skal, jeg tror vi kan være enige om at vi bør spise mindre kjøtt. Så vi veldig uenige om hvordan vi skal få til det. Samtidig så har vi for mye kjøtt. Altså, vi i en situasjon hvor vi sitter med masse kjøtt på lager, men vi samtidig ønsker at folk skal spise mindre kjøtt. Og dette litt av det jeg peker på, med at politikken på ett område kolliderer med politikken på et annet område. Vi allerede der på noen områder. Så tror jeg at vi enige om at forbrukeren litt av nøkkelen, fordi, og det tre måter du kan på en måte stimulere forbrukeren på. Det gjennom å ta tak i lommeboka til vedkommende, eller det gjennom å lage en lov, eller det gjennom å skape holdninger. Og jeg synes vi ser en holdningsendring på kjøtt, og jeg synes det var interessant den plansjen vi så at nå det en av tre som velger å spise mindre kjøtt utifra et bærekraftsperspektiv. Hadde den plansjen vært for noen år siden, så hadde det tallet vært ekstremt mye lavere om vært der i det hele tatt. Det viser at det funker. Så jeg tror holdninger, det i alle fall hovedveien å gå. Hva kan politikken gjøre med holdninger da, Kåstein Løvås? Nei, det jo for eksempel, som vi også så her, da, tiltaksplan for hvordan man skal nå ut dette, det jo alt fra å begynne allerede på barnehagenivå, det med kunnskap, altså den kunnskapen som vi har, må flere få. Det prosjekter sånn som vi så presentert her. Det alt ifra at vi har rollemodeller som Grete Stordalen til nettverket til Grete Rode til og så videre. Der vi må nå ut til folk med denne kunnskapen. Men å gå ut og så tror jeg ikke folk skiller på moms og avgift, altså koster det 100 kroner mer for en biff, så koster det 100 kroner mer for en biff, så det blir mer sånn teknisk diskusjon. Men jeg tror ikke veien å gå å begynne å legge høyere pris på kjøttet i butikken i dag. Vi må snakke mer om kjøtt, men først må dere få kommentere begge to, Geir, først. Ja, for jeg startet hos ansvarlig og svarte liksom på vegne av oss alle. Nå kan du være politiker. Nå kan du slippe deg fri. Og jeg veldig glad, jeg er veldig glad for de flertallene vi kan få og være med på. Men jeg mener at det området som regjeringen i dag er for lite på, det to områder. Det ene forskning. På alle andre områder så satser den på forskning. Landbruksforskningen ligger relativt flatt. Der tror jeg det mye å hente. Og så har Venstre, Høyre og FAP i alle sin visdom også sagt at klimatiltak i landbruket ikke skal medføre økte subsidier. Og det jeg ganske uenig i, fordi at på alle andre sektorer så deltaker staten med penger. Og det mener jeg en også bør gjøre her. Så kan det godt være at det fornuftig å ete mindre kjøtt. Det kan jo jeg aldri si. Men jeg mener at vår oppgave som politikere å produsere den maten som forbrukerne etterspør. Og det sånn som landbrukspolitikken må innrettes. Men må den egentlig det? Eller kan politikeren ta en annen rolle og tenke at her vil man oppnå noe spesielt? Og da, i stedet for bare å si at man gir forbrukerne akkurat det de vil ha? Det selvsagt kan vi gjøre noe annet, men jeg mener at vi må la forbrukerne velge. Og så har jeg bare lyst til å utfordre Une på en ting, som fordi at det noen dilemma her. Fordi at Miljøpartiet De Grønne jo for eksempel veldig opptatt av dyrevelferd. Hvis kyllingen skal ha bedre plass, spise mindre næringsrikt fôr, leve lengre, så blir det mer ressurskrevende. Det blir større CO2-utslipp av å produsere den kyllingen. Så liksom, dyrevelferd og klima jo to motpoler, på samme måte som distriktspolitikk og klima kan være utfordringer. Så det mange dilemmaer, så det blir litt sånn, en måte ta inn av seg de komplekse tingene en har. Og så mener jeg, og dette litt sånn bøllete sagt, men det var ikke kua som skapte klimaendringene. Og jeg mener at hovedinnsatsen og hovedløsningen ligger på andre områder, på transportsektoren, olje- og gassnæringen, og så videre. Rutt Grung. Vær så god, vil du kommentere det som har blitt sagt til nå, før vi går rett inn i kjøttdebatten? Ja, nei, nå holder jeg meg faktisk på helse. Jeg var helsepolitiker i forrige periode, og vi oppsøkte samtlige kunnskapsmiljøer. Det viktigste tiltak i forhold til helseforebyggende, det var et måltid per dag til alle barn. Så det med systembiten,
der jeg i hvert fall et skille i forhold til Høyre. Det å følge de kostrådene, det å få de gode vanene så tidlig, det helt avgjørende. Så på systembiten så mener vi at den satsingen, og den har Arbeiderpartiet stått på sammen med Senterpartiet, og vi hadde vel flertall sammen med KrF inntil ganske nylig, så får vi se hva som skjer videre, men den i hvert fall helt avgjørende, det det ene. Det andre merking av produkter, for jeg utfordret landbruksministeren, vi vet at vi skårer veldig høyt på fisk, nå har jo fiskekonsum også gått ned de siste 4 årene, fordi at vi bruker så lite antibiotika. Men det samme det innenfor landbruk. Så utfordret jeg landbruksministeren, sier, men kan ikke vi merke da, at vi produserer så sunt og bærekraftig som vi gjør. Nei, det fikk vi ikke lov til. Det var konkurransevridende i forhold til import. Så der mener jeg også at det områder hvor vi kan både merke produksjonsmetoder, antibiotika, bruk av kjemikalier, sånn at vi også opp mot forbrukerne i større grad får frem de sunne kostholdene, også innenfor kjøtt. Og så mener vi at kostholdrådene skal gjelde innenfor alt det offentlige, for det gjelder ikke på sykehjem, det gjelder ikke i sykehus og så videre. Så rettet mot barn, utrolig viktig. Så det var i hvert fall denne biten der, at vi har i hvert fall gått på system, og vi mener at det helt nødvendig også å ta den biten også i forhold til matvarene. En kort kommentar til deg, du bare morer. Ja, den stund, hvis jeg... Ja, veldig kort til Kostein, det greit. Ok, nei, det går på blant annet kjøtt, men hvis du vil komme tilbake til kjøtt, så tror jeg jeg vil si noe om landbruket, fordi at det var også et av utgangspunktene dine. Hvordan kan man kutte utslipp i landbruket? For brukesiden er jo en ting, men jeg synes vi har litt for lite fokus på hvordan man ved å fokusere på et spredt landbruk både kan utnytte ressurser bedre, vi kan ha mindre fokus på volum, mer fokus på kvalitet. Det kan vi gjøre i et velstående land som Norge. Vi kan klare å skape en opinion der ute som ønsker å betale mer for maten, dersom folk vet hva det er de får for det. Det er jeg helt sikker på. Det her handler om kultur, det handler om forventninger, det handler om, mye om identitet, hva vi spiser. Og det vet sikkert Grete Rode-stiftelsen alt om. Fordi det er jo vanene våre, det er fryktelig privat. Men vi klarer jo å endre det her, dersom det trengs, hvis vi hadde vært enige om det. Men med et spredt landbruk også, så er vi mer rigget for klimaendringer. Og det er også veldig viktig. Vi så det jo allerede i sommer, at det at vi har et landbruk som relativt sett da, til mange land, fortsatt er mer desentralisert. Altså vi har mer av matproduksjonen vår rundt omkring på små og mellomstore bruk, som bruker Heia og Åsa og Dala til å produsere mat. Det gjør at når vi får store, altså for eksempel tørkeproblemer nå, det kan være ekstremvær, mye nedbør neste år igjen, i noen deler av Norge, sånn som sentrale østlandsområdet i år, så gir det oss mer matsikkerhet, gir oss mer beredt, gir oss høyere beredskap, som man ville ha sagt, fra forsvarets side, i en sånn situasjon hvor vi har andre steder vi også kan hente mat og fôr fra. Og det gir også muligheten for mer dyrevelferd, for vi kan ha dyrene mer ut på beite. Noe som også, og det har jeg lyst til å si, for jeg fikk en konkret utfordring. Og det er jo ikke bare Miljøpartiet De Grønne som sitter med en utfordring at vi må balansere for eksempel dyrevelferd og miljø. Fordi alle må jo også, for eksempel, vi må balansere ressurseffektivitet og klima også ofte. Et annet eksempel er jo, det var jo en forferdelig dårlig dag jeg hadde den dagen jeg lærte at kyr som får mer kraftfôr er jo mer klimavennlig. Og de kyrene som går mest ute og gresser, de slipper mye mer metan. Ikke sant? Og det er fryktelig trist, men derfor så er jo noe av nøkkelen her å få ned kjøttforbruket litt mer, for da har du flere ulike verdier. Men da griper vi an det nå, fordi at det var Anders nevnte i innledningen sin at gris og fugl kan, altså de spiser mye mat som mennesker egentlig kunne ha spist, hvis du ser det litt frem i tid, og kanskje det blir mindre mat. Så hva da med de med sau og med ku som kan gå på de merkeligste steder og forsyne seg av fôr som ingen andre kan dra nytte av? Burde man tenke mer sånn, at man går mer i retning av de dyrene som kan gå ute og spise veldig store deler av året på underlige steder? Geir Pollestad? Ja, nå var jeg politisk rådgiver for Oslo Haga for en del år siden, og hun uttalte seg om hva som var mest klimavennlig av rødt og hvitt kjøtt. Det burde hun aldri ha gjort. Men jeg tror at det som er viktig, det er at selv den mest ihuga veganer kan ikke spise gras. Så det at vi bruker de arealene vi har til å produsere gras, jeg mener vi vil være enda bedre rustet, i sommer, hvis vi hadde hatt vi hadde jo areal som var brakk i for eksempel Nord-Norge, hvis de hadde vært drevne, så hadde vi legget den. Vi hadde vært enda bedre i stand til å møte dette hvis vi hadde brukt breiteressursen bedre enn det vi gjør i
dag, der vi sikkert skal ikke gå inn på. Noen av oss mener jo at det å ha dyrepark der vi skal ha sauer, med masse ulv og bjørn og forskjellig sånn, en dårlig idé. Den diskusjonen skal vi ikke ta, men det klart, der også har du en konflikt som ligger, fordi at store beiteområder blir ikke brukt i dag på grunn av... Det jo en hel diskusjon, en halvdagsseminar minimum, ja, så det får jeg bare nevne. Men, ja. Men det som man nå snakker om, det at man skal utnytte ressurser og arealer som per i dag ikke i bruk, det alle kan være enige om at det en kjempeidé egentlig, men det høres dyrt ut. Hva vil du si til det, Kårstein Løvås? Jeg har lyst til å undersøke Geirs poeng, at det bare drøvtyggere som kan gjøre gress til mat, så vi trenger drøvtyggerne. Så vi kanskje litt uenige om hvor mange de skal være, og hvordan de skal fôres, om de skal gå rundt i det idylliske bildet som underskapte i Åsene, eller om vi skal hente gress og putte inn i fjøset der det men det jo en annen debatt, men altså jeg teknolog... Men den litt viktig egentlig, da skal jeg si litt om det også. Jeg skal si litt om det, jeg skal ikke bruke den teknikken hans med å si det vi ikke debatterer, men her hva jeg mener. Jeg når det gjelder jordbruket, og særlig det med å ta i bruk hele landet, og det å ta i bruk de litt vanskelige teigene, der jeg egentlig ganske teknologioptimist, for det begynner, og der Norge ganske langt fremme, og i jordbruksavtalen så det også satt av penger til teknologiutvikling. Fordi det å drive de teigene på, med autonome redskaper, på en mye mer effektiv måte enn det vi gjør i dag, det ikke så veldig lenge til vi klarer. Og da vil man kunne utnytte denne ressursen, og bevare kulturlandskapet, og samtidig ivareta drøvtyggerne. Men det et poeng, og det må jeg ha med, fordi at bondelaget var veldig sånn, nei, vi trenger ikke redusere antall kuer, for det har vi gjort. Altså, her plansjen 1939, og i dag, det halvparten. Ja, det riktig, men han sa også, det sto ikke på plansjen, men, sa, men de produserer 5 ganger så mye kjøtt, og hvis barneskolematten min riktig, så betyr det at vi produserer 2,5 ganger så mye storfekjøtt i 2018, som vi gjorde i 1939, og det fryktelig mye kjøtt, og jeg tror det for mye. Hva tror du, Ruth Kong, det for mye? Nei, jeg tror vi må vride mer, og det har jo Arbeiderpartiet også lansert. Skal vi ha bosetning i hele landet, så vi helt avhengig av at de har aktivitet i hele landet. Og noe av det som fungerer best i forhold til aktivitet, er nettopp det å utnytte naturressursene våre. Så vi har jo prøvd å vri landbruksstøtten i retning av mer kulturlandskap, og støtte opp om blant annet både geit. Altså, vi bruker jo ikke geitekjøttet i det hele tatt. Utrolig godt. Det samme med saue. Og de trenger du ikke noe autonome. De går selv, altså de autonome. De kommer og går akkurat som de vil, og så opprettholder landskapet. Men de tjener jo ikke penger i dag, de som driver innenfor det området. Samtidig så vi nettopp går 2 år på rad, tror jeg, den beste osteprodusenten i landet. Altså, vi har jo nye produkter som nettopp knyttet opp mot spesielt de dyreartene. Så det å vri landbruksstøtten mer i retten av det mangfoldet som vi snakker om, det i hvert fall Arbeiderpartiet tilhenger av. Og ikke minst fra Vestlandet og i nord. Vi blir nødt til å innom dette med import av soja også. Fordi at det har noen sider dette med at man på en måte alltid må kjøpe eller få et skip til Fredrikstad, det ikke der det kommer dette skipet med soja, og det har økt mye de siste årene, hvis ikke jeg tar feil, korrigere meg på det. Er dette greit å fortsette med i et 10-15-20 års perspektiv? Hva synes dere, Une? Nei, det er jo dumt på flere måter, fra et ressursperspektiv, klimaperspektiv, dyrevelferdsperspektiv, fordi det er jo en del av det samme systemet som har et veldig høyt prispress, som går også utover dyrene. Jeg bruker å si at billig mat har en høy pris, og det har en høy pris også for bonden som skal løpe veldig fort. Det har en høy pris også for noen ganger antibiotikabruk i veldig mange land. Vi er gode på det i Norge, men det er jo en utfordring, for eksempel i svinenæringen, når du først får antibiotikaresistente bakterier der. Og det og høyere press, at du har høyere dyretetthet, gir mer sykdom. Så det samme, jeg tenker jo at liksom, det er noe systemisk her som vi må inn i, som handler om at vi har en forventning om at maten skal være veldig billig i Norge, men vi er et land som hvis vi skal produsere på en bærekraftig måte, som også gir god matsikkerhet for oss, og vi trenger mer selvforsyning i årene fremover, så kan egentlig ikke maten være så billig som den er i dag. Fordi vi rett og slett et land som ikke... Vi har mye fjeller, vi har mye fjorder. Vi ser sånn ut at hvis vi skal bruke våre ressurser til å bidra til den globale matøyken, så er vi nødt til å... Ja, det som har blitt en floskel, ta hele landet i bruk, og det er litt dyrt. Og det tror jeg bare vi skal tillate. Men vi gjør jo et annet grep også i det grønne, som ikke er sånn kjempepopulært, da, kanskje, men det å øke kornprisen bittelitt, og vi foreslår å øke den litt gradvis over tid, det...
gjør jo at du gjør gresset mer konkurransedyktig. Altså det blir mer lønnsomt for en bonde å bruke gresset i stedet for, fordi du øker også kraftfôrprisen med det, og du, fordi at noe problemet med soja nå er jo at den så fryktelig billig. Og hvis du gjør at gresset, altså kravene også til gressinnhold i fôret blir høyere, så vil du, tror jeg, slå flere fluer i en smekk, som ikke alltid som funkes bra, men la oss bruke det her. Ja. Pollestad. Ja, først Une sa at det har blitt en floskel å si å ta Helleland i bruk. Altså, det har jo i alle år vært vårt slagord. Det blir aldri en floskel. Vi tar det tilbake. Ja. Men det er jo interessant, altså, det er jo interessant å se litt, hvis man skal ha en måte ærlig debatt om kaffe, så skriver jo regjeringen i statsbudsjettet, er det vel at en av forklaringene til at CO2-utslippet for landbruket har gått ned, er jo utbruk av kraftfôr. Samtidig så mener jeg at det er viktig at de dyre som kan hede gråfôr, er det gråfôr. Og så må vi satse beinhardt på forskning og utvikling, på å forstatte søyene med andre kilder som vi kan bruke i kraftfôr. Det er viktig for landbruket, men det er jo ikke minst like viktig for en annen næring som bruker noe heftig med kraftfôr, nemlig oppdrettsnæringen. Sånn at der må vi lykkes, og om dette kommer fra havet eller om det kommer fra skogen, det tror jeg litt åpent, men det tror jeg vil være sånn, i et bærekraftsperspektiv, et av de viktigste sakene landbruket og oppdrettsnæringen må løse. Lise, du kan komme opp igjen, du fra Grete Rode. Du må stå her, for du har ikke egen mikrofon, men nå har du de fire politikerne foran deg, og du hadde jo en utfordring til de i stav for så vidt, men hvis du kunne ha bedt om ett vedtak eller to, gå tilbake og gjør noe nyttig som fremmer din sak. Hva ville du ha tenkt da? Det må bli kort, altså. Bare to. Ja. Nei, for det første så har jeg en oppfordring kanskje til veldig mange her, og det er at jeg synes det er veldig uklokt å ikke gi individperspektivet plass, fordi det handler om det som du snakket om, dette med identitet. Og hvis vi klarer å røre folks identitet sånn at de føler at jeg er en person som tar bærekraftig valg, så vil de påvirkes av det i alt de gjør. Og hvis det da føles meningsfylt å velge litt mindre rødt kjøtt og gå til butikken, selv om det kanskje ikke betyr noe, så tenker jeg at vi tar mot fra folk når vi sier at det er liksom en tur til fjell, så er vi ferdig med det. Ja, da kan jeg bare spise masse rødt kjøtt da. Det synes jeg på en måte, da tar man helt mot fra folk, synes jeg ikke vi skal gjøre. Det var det ene. Men når det gjelder tiltak, så er jeg veldig enig i skolemat. Jeg synes vi skal ha et skolemåltid. Jeg vet at helsedirektoratet har nå foreslått en frokost, for det er lettere å administrere. Det har jeg supertro på. Det er jo helt skandale at man også har tatt bort nå dette med en time fysisk aktivitet i skolen, for dette henger jo sammen. Vi vet at folk som er fysisk aktive, de tar også sunnere matvalg. Så det vil jeg si at å jobbe strukturelt, det er viktig på politisk plan. Jeg tror rett og slett at vi bare lar den henge i lufta, fordi at hvis jeg skulle ha kommentert på dette, ville det tatt lang tid, men takk skal du ha. Kårstein, du kan få to sekunder før vi går over på noe veldig viktig, og det er arealforvaltning. Jeg skal ikke kommentere det hun sa da, for å ikke sparke opp den debatten, men jeg hadde bare lyst til å ta, du snakket om det kommer et skip til Fredrikstad, jeg fikk den der kullegysningen, det kommer et skip til Bjørgvin, og så... det kommer en båt med bananer. Svartedaud og så videre. Men det er klart det er alvorlige ting vi står overfor. Men jeg skal ikke tøyse bort det, men jeg opplever at det er et godt samarbeid mellom myndigheter og faglagene og bondeorganisasjonene. Og jeg opplever at landbruket vil kanskje mye mer nå enn bare for kort tid siden. Og så er det synd at vi politikerne må gå til et møte før vi får hørt det foredraget om fôr fra skogen. Men vi filmer jo dette, så dere kan se det når klokka er sånn 10:30 i dag. Da legges det ut. Så da må vi over på dette som går på arealforvaltning, for vi så senest på Dagsrevyen i går at nå skal det bygges store veier både her og der, og dette betyr at man bygger ned matjord. Det virker veldig rart med tanke på det neste foredrag vi skal høre fra Forsvaret, som gjelder matvaresikkerhet og så videre. Hvordan kan man få bukt med denne enorme kommunale iveren etter å legge ting under asfalt? Rett og slett. Hva tenker du, Pollestad? Nei, da var det Kårstein som var kjappast. Ja, det var jo et litt ledende spørsmål du hadde, for at du beskrev virkeligheten litt feil. Ja, det bygges ned matjord, men det bygges ned stadig mindre matjord. Vi er nesten på det nivået som Stortinget har bestemt, at man ønsker å ha som grensen, nemlig 4000 dekar. Mye av det som bygges ned av næringen selv. Det er en utfordring vi må ta tak i. Mye av det som bygges ned av infrastruktur. Og det er... kan godt hende at vi ikke vil ha veier og jernbane, men jeg tror de fleste er enige om at det er en del av hele bildet. Så men går det an å gjøre på andre? Går det an å tenke at man kan ha nye veier uten å legge matjord under asfalt?
Ja, selvfølgelig går det an. Du kan bygge veiene under bakken, du kan bygge tunneller overalt, du kan legge togene andre steder, men altså poenget mitt at hvis du vil ha infrastruktur, så det nødt til å gå med matjord. Men, og det heller ikke hele bildet, for det jo samtidig ganske mye nydyrking, slik at bare for, hvis jeg husker riktig, i 2017 så var det ned mot 4000 dekar på, som ble omdisponert, og så var det over 20000 dekar som ble nydyrket, altså mer ny jord. Så bildet ikke helt korrekt. Sånn som du innledet. Her blir man korrigert, Une. Ja. Nå, hovedproblemet her jo at vi har jo gjennom tiden bosatt oss der hvor det god matjord. Det det som har vært logisk, og derfor så veldig mange av tettstedene våre omgitt av matjord som under høyt press. Og vi har jo allerede bygd ned fryktelig mye matjord, vi må huske det, sånn, overalt hvor vi har samlet oss i tettsteder, og de tettstedene har vokst, så har det jo blitt bygd ned matjord bit for bit. Og jeg nok ikke fornøyd med at vi nå bygger ned mindre. Altså, det har blitt gjort ganske store grep på Stortinget med å sette vedtak som bindende, men både har vi litt lite kontroll i dag, fordi at kommunene byggene bit for bit, men også så jo det målet alt for lavt. Altså jeg mener vi burde ha en nullvisjon for nedbygging av matjord, og Miljøpartiet De Grønne mener at man bør flytte ansvaret fra kommunene til nasjonalt. Og grunnen til det jo ikke fordi at ikke vi heier på lokalt selvstyre og selvråderett, men det jo fordi at det egentlig en ganske håpløs oppgave å gi til en kommunepolitiker, og det sier også våre kommunepolitikere når de ser denne dynamikken i kommunene, fordi at du blir jo bedt om å vekte mellom et nasjonalt sikkerhetsmål, egentlig. Dette handler jo om beredskap og sikkerhet, det å ha mat på bordet, opp mot lokale interesser som du egentlig har valgt inn for å forsvare som arbeidsplasser. Det kan være at du trenger ny skole, barnehage, det er ofte gode formål som bygger ned matjord i kommunene. Og noen av utfordringene med det da, selvfølgelig jo at man kan si at ja, men du skal ikke bygge på matjorda, du skal bygge et helt annet sted. Vi vil ikke ha boliger på matjorda våre, så vi vil ha det opp den skrenten her. Da det fryktelig mange utbyggere i Norge som sier ok, men da går vi til nabokommunen og bygger boliger der i stedet for. Så kommunene blir også satt opp mot hverandre, og jeg mener det her til sammen taler for at vi løfter det på et nasjonalt nivå, som egentlig det skal være. Ikke sant? Vi har en jordlov som sier at det et vern av all matjord i Norge. Men så har vi liksom latt kommunene få lov til å omdisponere innenfor plan- og bygningsloven. Og det bare teknisk sett og juridisk sett veldig dumt, for da oppnår vi ikke det vi trenger. Kort til deg, Bollestad, også til deg, og så må vi runde av denne diskusjonen. Jeg hadde ikke tenkt å være kort. Jeg hadde tenkt å si at nå får vi se om vi når målet på 4000 dekar årlig. Og så mener jeg at vi skal ha et mål om å komme videre nedover. Men vi må ikke gjøre dette et spørsmål om veier og jernbane. Fordi at en bygger jo kjøpesenter i Vestby, en bygger travbane i Malvik, en bygger, med 1000, bygger kyllingslakteri på et jorde i Orkdal. Altså, men, vi må slutte å... Ja, det vet jeg. Og jeg liker det ikke. Men vi må slutte å gjøre dette. Og jeg mener jo at vi må ikke la lokalpolitikerne få lov å bestemme at det skal være industri og bolig på dyrka mark. Det ikke en del av lokaldemokratiet. Det nasjonalt anliggende. Jeg må få lov å kommentere det. Ja, selvfølgelig jordvern av nasjonale interesse og et nasjonalt anliggende, akkurat som utdanning det, akkurat som omsorg det, akkurat som folkehelse det, og det tillater vi har tillit til at kommunene klarer å forvalte, og det skal vi også gjøre her. Så det samtidig da blitt sånn at nå skal det inn i planarbeidet i kommunene, det bestemt. Fylkesmannen har sendt brev til kommunene at dere må ha mer fokus på dette, men vi kan ikke ta fra kommunene den tilliten, for det veldig ofte de som vet hvor skoen trykker best. Og bare et kort eksempel fra min egen kommune Færder. Der regulerte man i 2003 et område på 80 mål dyrket mark til boliger og næring. Nå skal det, altså man avsatte det til det, nå skal det reguleres. Nå det massiv motstand. Den gangen var det et enstemmig vedtak. Ja, det skal vi gjøre. Nå det massiv motstand, og man ser på andre løsninger, og det hadde vært helt utenkelig. Det skjer noe med holdningene. Den gangen så var det sånn, vi kan ikke ta skogen, 100 meter skogen vår, vi må ikke røre den. Men nå innbyggerne og politikerne med på at ok, men la oss heller bruke litt ulendt terreng og skogområder, og utbyggerne med på det. Så det har skjedd en holdning. Da var det deg til slutt, Grong. Ja, jeg har vært lokalpolitiker i Bergen, med ansvar for landbruket blant annet i Bergen. Vi har 120 bruk, hvem skulle tro det i Bergen? Men det vi savnet, det var gode verktøy. For vi opplevde at, ganske mange, det er helt riktig, så det er jo pressområder, at de da ønsker at de tjener mer på å selge områdene sine, og så lot de det forfalle. Så det vi ønsket, det var sterkere verktøy som sa at disse områdene som avsatt til god matjord, de skal ikke røres. Og tydelig signal, både i forhold til konsesjon og så videre, at de skal ikke røres.
Og der hvor du nødt til å røre for å få effektivitet, så skal jorden flyttes. For det tar generasjoner å opparbeide god matjord. Så Arbeiderpartiet i hvert fall helt tydelig, og jeg er fortsatt lokalpolitiker i hjertet. Og jeg mener når bergensere klarer å prioritere landbruk, så tror jeg de klarer det andre steder også. Takk skal dere ha. Dere skal på et møte på Stortinget som begynner 10:30, tre av dere. Men vi sender da over filmen fra de tre forskerne som nå skal om klimarisiko og nye fôremuligheter i Norge. Tusen takk for at dere kom. Det er jo deilig i Norge at folk stiller opp selv om de sitter i parlamentet. Det er ikke alle steder de gjør det. Tusen takk. Da skal vi gå rett på sak igjen. Da er det Jan Botnan, du kan komme opp, for du jobber ved Forsvarets forskningsinstitutt. Og vi har jo oftere og oftere fått beviser på at klimaendringene fører til et vær som gjør det vanskeligere noen steder å produsere mat. Og Jan Botnan, du skal nå fortelle oss om hva klimaendringene vil bety for den globale matvaresikkerheten. Og da kan du ta på deg den mikrofonen, så skal vi finne foilene dine. Virker dette greit? Den er på. Så vær så god, Jan Botnan. Ja, jeg skal reise et litt annet perspektiv enn det som har vært adressert så langt. Ikke mindre dystert, snarere tvert imot. Men kanskje et perspektiv som kan være verdt å ha med seg også når man skal fastlegge rammebetingelsene for norsk landbruk og matproduksjon her og resten av verden. Dette viser temperaturen for 2016, midlet over året, sammenlignet med referanseperioden 1951-1980. Det røde viser at det har blitt varmere, og det har blitt varmere, betydelig varmere store deler av jorda. Dette er bildet, og fra tid til annen så reises en diskusjon om utslipp av klimagasser faktisk fører til endringer i temperatur og forhold på jorden, klima. Det ble fastlagt av en svensk fysiker, kjemiker, på 1800-tallet. Så vi er ferdig snakket, altså. Det er ikke det vi snakker om nå. Mer klimagassutslipp gir høyere temperatur på jorda. La oss ikke bruke tid på det. Men det som jo forskes på, og man ikke vet med sikkerhet ennå, er hvordan dette vil gi seg utslag på de globale værfenomenene. Hvordan går det med El Niño, opptrer med større hyppighet? Ja, kanskje det. Hvordan påvirker den globale virvelen som sørger for å holde kald luft stabilt over polområdene om vinteren? Denne virvelen ser ut til å slå bukte på seg, som jeg ser nederst til venstre der. Hvordan går det med monsunen? Eksemplifisert med monsunvinden i Afrika her nede. Svekkes eller styrkes den? Den betyr mye for den nedbørsesongen som gir opphav for matproduksjon. Og øverst til høyre ser vi det som kanskje opptar mange av oss mest, det er hvordan de globale havstrømmene, herunder Golfstrømmen, påvirkes av klimaendringene. Dette er tema som det forskes på, og man vet ennå ikke med sikkerhet hvordan dette vil slå ut regionalt og lokalt, men at det kommer til å se store endringer er det ingen tvil om, og det vil også påvirke matproduksjonen, og i mange områder av verden også muligheter for å kunne leve i disse områdene. Denne figuren viser en beregning, en prognos som man så vil, eller simulering som fagfolket kaller det. Det vil altså vise under et relativt ekstremt utslippsscenario hvordan endringen i nedbør vil endre seg i verden. Vi er alle klare over, og det diskuteres ofte, at det blir varmere. Og når det blir varmere, så fordamper det jo også mer vann fra havene. Det fører til mer nedbør. Men det uheldige er at den nedbøren ikke nødvendigvis faller det der vi helst ønsker den. Og faktisk totalt sett mer nedbør som følger av høyere temperaturer kan føre til, og det viser mange av disse prognosene, at spesielt utsatte og tørre områder faktisk vil få mindre nedbør enn de får i dag. Og denne figuren viser det at de grå eller de brune områdene, der sier prognosen at det vil bli mindre nedbør, mens de blå betyr mer nedbør. Og vi kan se det positive bildet, da, de som har anlegg for slikt,
er jo at man får mer nedbør ute i Stillehavet, knyttet til hyppigere forekomst av El Niño, men det veldig lite matproduksjon der ute, så vi har lite nytte av den. Mens man på en annen side ser at noen av de store matproduserende områdene i verden vil få mindre nedbør. Og spesielt bekymringsfullt kanskje området rundt Middelhavet, både i det sørlige Europa, innover i Midtøsten og ikke minst i Nordafrika. Altså dette sårbare området, som jeg skal komme tilbake til i litt mer detalj, altså et område hvor man med den beste kunnskap man har i dag, prognostiserer faktisk at det skal bli verre å leve og produsere mat. Her gjort et forsøk på å beregne hvem som har ansvaret og hvem som må bære byrdene. Og det en veldig interessant figur. Den øverste viser hvem som har sluppet ut mest klimagasser, altså de som har bidratt mest til de klimaendringene som nå kommer til å møte oss som utfordringer og problemer. Og vi ser ikke overraskende, så det den vestlige verden, altså land på den nordlige halvkule, pluss Australia og noen arabiske land, som har i hovedsak vært hovedbidragsyterne til problemene vi står nå overfor. Det forbauser ingen, og vi ble heller ikke forbauset over at når man ser på samfunnet, altså klimautviklingen og samfunnets infrastruktur, organisering og bærekraft og dets muligheter til å, eller konsekvensene, muligheter for å kunne tilpasse seg disse klimaendringer. Det vil altså si spørsmålet om hvem som vil rammes hardest av klimaendringene som den nederste figuren viser, og rødt viser at røde områder vil rammes hardest, så det altså Afrika i all hovedsak, pluss Sør-Amerika og noen andre områder i Asia, som blir hardest rammet. Så her står vi altså over i en situasjon hvor de som har forårsaket problemene noen andre enn de som har bæret konsekvensene av dem. Det ikke vanskelig å forestille seg at dette kan være en politisk utfordring, og i vår del av verden skape en solidaritet som stikker så dypt, at man villig til å iverksette tiltak som svir i vår egen hverdag for å hjelpe andre i andre deler av verden. Men som jeg skal komme tilbake til, kanskje på lang sikt vil det allikevel være smart. Man snakker om å redusere utslippet av klimagasser. Og vi fikk jo nettopp denne FN-rapporten, klimapanelets rapport, som viser hva som må gjøres for å holde midlere temperaturstigning på 1,5 eller kanskje 2 grader. Og det ganske dramatiske tiltak. Og hvis man ser på denne figuren her, som ser på forbruket av fossile brensler og også noen fornybare, i perioden fra 1965 og opp til 2015, så se på de kurvene der. Man snakker om fornybar energi, og liksom, det liksom en annen skala i forhold til hva man forbrenner av olje, gass og kull. Og vi ser at disse kurvene har en relativt entydig retning, bortsett fra at kullkurven kanskje tipper litt nedover. Og som jeg skal komme tilbake til, og som klimapanelet også har innsett, at hvis man virkelig skal greie å gjøre det som nødvendig for å holde klima- eller temperaturøkningen midlere over jord og land, over hele kloden, på hav og land, over hele kloden på 1,5-2 grader, så må det noen dramatiske kutt til. Noen av oss som har utdannelse i fysikk synes kanskje at det en uutnyttet ressurs her, men jeg vet kanskje at det vekker noen sterke følelser hos noen i denne forsamlingen, men allikevel sier det at det kanskje kan være grunnlag for å tenke igjennom på Gud på nytt. Ikke fordi at det nødvendigvis så attraktivt, men det vil i så fall være et valg at man velger dette i stedet for konsekvenser som kan være mye mer alvorlige. Og her har vi denne figuren fra denne seneste klimarapporten fra FN, som viser hva vi må gjøre for å få greie 1,5 grad. Altså, dette her akkumulerer seg jo i atmosfæren i utslipp av CO2. Og hvis jeg ser her, så dette det årlige utslippene, og det går ganske dramatisk i været. Og hvis man skal nå målet, så må man ned hit på null rundt 2050. Altså, det ganske dramatisk, altså, og her diskuterte politikerne om alle sektorer må bidra. Jeg tror faktisk at det nødvendig.
og de fleste sektorer må bidra, så det svir globalt hvis vi skal lykkes med dette, hvilket vi sannsynligvis ikke vil gjøre. Det kommer til å gå mye verre enn 1,5-2 grader. Det ligger i kortene. Det kan alltid være optimist, og man vil jo alltid, er man politiker, så skal man jo gjenvelges, og da skal man jo ikke ha alt for langsiktige, dystre perspektiver man formidler til sine velgere. Så jeg skjønner mye av psykologien bak dette, men slik er det, det er ekstremt. Og så, jeg har snakket litt om Afrika I stad, som bærer byrdene, og kommer til å bære byrdene av våre synder. Og så, hvis vi ser på FNs prognoser for utvikling av verdens befolkning, så har man I Europa, Amerika, Australia, Oceania, man har fått kontroll. Norske kvinner og kvinner I vår del av verden føder egentlig litt for lite barn I forhold til å opprettholde befolkningen. Norge vi nede på 1,6 per kvinne. Men det en verdensdel som skiller seg ut, Afrika. De I dag på cirka 1,2 milliarder mennesker, skal opp I vel 4 milliarder, skal sannsynligvis, kommer til å ha over 4 milliarder mennesker de neste århundreskiftet. Det en dramatisk befolkningsøkning I den fattigste delen av verden. Det å brødfø alle disse menneskene kommer til å bli en ekstrem utfordring. Og ikke nok med det, Afrika et politisk sett veldig ustabilt område. Vi husker den arabiske våren, som altså gjaldt Nord-Afrika og enkelte land innover I Midtøsten. Det var opprør, det var krig, og noen av disse krigene de går fortsatt, og de ekstremt blodige. Det krig I Jemen, det krig I Syria, Libya har gått I oppløsning, Al-Qaida og IS I ferd med å etablere seg I dette området, Frankrike måtte slå ned et opprør I Mali I 2012. Det ligger litt lengst sør. Og det altså og Egypt hadde et rimelig demokratisk valg. Vi nå tilbake igjen til militærdiktaturet. Og det syder og koker I denne landsdelen, eller I denne verdensdelen, en del av verdensdelen. Og dette gjelder også store deler av Afrika. Der klima vil bli forverret, hva gjelder matproduksjon. Befolkningen I ekstremt rask økning, og det politisk ustabilt. Det ikke mye gode nyheter I dette. Og så til dette med mat. Det vi ser at maten I verden blir mindre og mindre kortreist. Det eksporteres mer og mer mat. En stadig større del av den maten som produseres rundt omkring I verden blir eksportert til andre områder. Og vi kan se hvordan den blå, der, som en sånn midlere kurve, viser hvordan fra 1960, under 10% av maten som ble produsert, ble eksportert, men I dag ligger 60% over det altså. Og hva betyr det? Det betyr at vi får noen til dels lange og sårbare transportveier for mat. Det altså transportveier som kan påvirkes ved konflikt og krig. Og det også slik at, som vi ser her I dag, så, og det også slik at dette kan bli brukt som et politisk, maktpolitisk virkemidler. Det vi har sett nå at de internasjonale handelssystemene har utviklet seg, man har hatt rimelig fri handel med mat og mange andre ting. Trump angriper nå disse frie handelssystemene, og det altså en tendens som kan komme til å gripe om seg. Så det blir mindre og mindre tilgang på mat på det internasjonale markedet fritt, og noen vil komme til å kunne utnytte dette politisk. Og så skal jeg bare vise her hvordan flyktningestrømmen fra Syria har gått. 6 millioner internt fordrevne I Syria per I dag, eller svinger litt, men omtrent det. 3,5 millioner flyktninger I Tyrkia, 2,2 I Libanon. Og så ser vi I Europa, Tyskland har tatt 0,7 millioner, og så det vel 100.000 I Sverige og noen 10.000 I Danmark og Norge. Og når vi ser dette bildet I Europa, så har den flyktningestrømmen, den fører til uro, politiske forskyvninger, og det kan godt hende at det kan også utfordre det liberale, demokratiske systemet vi har hatt I Europa. Så hvis vi ikke får orden på
på den afrikanske matproduktionen, som vi kan gjøre gjennom å støtte dem, men også gjennom å sørge for at den norske matproduksjonen bidrar til det internasjonale matfatet, slik at vi i minst mulig grad spiser av den maten som andre har så mye bedre nytte av. Så kan vi komme til den situasjonen at vi også om noen år sier Europa først og begynner å bygge murer, og kanskje vi kan få lånt inn, leide inn en pensjonert president for å legge noen steiner. Så det potensielt store problemer knyttet til utviklingen, og mat og matforsyningen i Afrika en viktig del av dette, også for hvordan våre demokrater utvikler seg. Takk. Tusen takk for interessant foredrag, og skummelt også. Vi skal ha det sånn her nå at vi skal fortsette litt på det skumle, og så skal vi avslutte med et pang med noe interessant forskning som kan bistå noen av de problemene vi står overfor. Da det Arne Bardalen. Du spesialrådgiver i NIBIO. Du har hatt hånda på veldig mange viktige rapporter som har kommet om klima, klimarisiko og landbruk, og du holder også på med to rapporter nå for blant andre Norges Bondelag og Østfold Fylkeskommune om relaterte tema. Nå hørte vi Botnan snakke om hvilke problemer man kan få med matproduksjon i andre steder i verden på grunn av klimaendringene. Hva må det føre til for det norske landbruket? Jeg vil si først at Botnan og jeg deler analysen. For det norske landbruket og for det norske samfunnet så det to ting som viktige. Og det at det bør ha konsekvenser for hva vi gjør i Norge, og det bør ha konsekvenser for hva vi bidrar til med å løse problemer der hvor problemene rammer mest hos de fattige bøndene i sør. Det vi, som viktig i Norge er at vi øker kunnskapen om de perspektivene som knyttet til konsekvenser av klimaendringer i andre land for global matvareproduksjon. Det nødvendig å trekke det i enda større grad inn i hvordan vi forvalter arealer, hvordan vi utvikler norsk jordbruksproduksjon, slik at vi har disse langsiktige perspektivene med, og at vi sørger for å gjøre de grepene som gjør at vi blir i stand til å produsere under vanskeligere forhold i lang tid fremover, når resten av verden får vanskeligere forutsetninger for å produsere mat. Og hvilke grep det, tenker du? Ja, det det som den norske bonden egentlig alltid har gjort. Det å forsøke å tilpasse drifta, utvikle sin egen gård, slik at man i stand til å mestre det været som man har, og det været som kommer. Forskjellen nå at vi har fått veldig klart illustrert at det ikke så veldig sannsynlig at vi klarer å begrense klimaendringene til 1,2 eller 2 grader. Det risiko for at utviklingen blir mer dramatisk enn som så, og da det jo viktig at vi forsøker å forstå hvilke konsekvenser det får for været i Norge. Det blir større variasjoner, det blir større klimavariabilitet, og da det kunnskapsutvikling i forhold til å forstå hva vil det bety for den norske jordbruksproduksjonen, og hvilke tiltak det viktig å gjennomføre nå, og hvilke tiltak kan vi kanskje vente litt med å gjennomføre. Men vi står foran en stor jobb da, tenker du, når det gjelder å klimatilpasse det norske landbruket? Ja, fordi at en ting gjennomsnittlig temperaturøkning globalt, og så har vi jo sett at utslagene blir større i nord, både når det gjelder temperaturendringer og når det gjelder nedbørendringer. Og så det jo slik at vi har sett denne sesongen som vi har bak oss, har vært et signal, et alvorlig signal. Klimasjokk noe som faktisk skjer. Det kan til og med skje i Norge. Det betyr jo at etter en slik sesong som vi har hatt i år, så jo mange bønders økonomi veldig sterkt rammet. Og det da man begynner å tenke på å gjøre tiltak som koster penger for å bli mer robust for å møte fremtidige utfordringer. Så det går egentlig inn på hvordan man skal få inn i landbrukspolitikken, bruke virkemidler på en slik måte at man kan bygge inn en langsiktig robusthet i det norske landbrukssystemet. Og da det ikke bare tiltak på den enkelte gård med å grøfte og bygge vanningsanlegg, men det også det å se på hvordan bruker vi arealene, hva slags produksjon har vi, hvordan bruker vi og fordeler produksjonen over hele landet for at systemet som sånn kan være mer robust for endringer.
Det ikke sikkert det blir like ille i alle landsteder samtidig, for eksempel. Men da vi inne på det neste spørsmålet, for Norsk Jordbruk, som vi har hørt før i dag, de skal inngå et frivillig, eller en såkalt frivillig avtale med myndigheten om kutt i klimagassutslipp fra jordbruket. Og hvordan kan man da sikre oss at ikke det arbeidet som der skal gjøres har rammebetingelser som gjør at, ja, at man svekker den langsiktige matsikkerheten da? Ja, nå har jeg beskjeden fra FNs klimapanel veldig tydelig at matsikkerhet er en grunnleggende prioritering. Og når man gjør klimatiltak for å få ned utslippene, så må man påse at det ikke rammer sikkerheten. I Norge så har det vært, skal ikke si uforholdsmessig, mye fokus på utslippsreduksjoner. Det er selvfølgelig veldig grunnleggende viktig. Men klimatilpassing i norsk jordbruk har ikke fått den samme politiske oppmerksomhet som det risikobildet som vi har hørt nå skulle tilsi. Og så er det da viktig å forstå, når man gjør tiltak for å få ned utslippene, så må man prøve å finne ut at do no harm, man må sørge for å finne tiltak som samtidig som man får ned utslippene, bidrar til å opprettholde produksjon og gjøre produksjonen mer tilpasset til et mer krevende klima og mer krevende værforhold. Ja, hvordan kommer klimaendringen til å påvirke måten man produserer mat på i Norge, tror du? Altså, vi kommer nok til å produsere mye på samme måte, men innenfor enkelte produksjoner som grønnsaker, frukt, bærproduksjoner, så ser man jo at man allerede nå bruker fysiske tiltak for å beskytte med plasttunneller, man dekker morelltrær og sånne ting som beskytter mot ekstreme værhendelser. Og det kan hende at også ny teknologi, nye løsninger, noe mer produksjon vil foregå innendørs. Men vi kan ikke lene oss på det og tro at det er løsningen i forhold til de problemene utendørslandbruket blir utsatt for. Kort til slutt, dette med å bygge ned matjord. Nå synes jeg det var løfterikt fra politikerne her. De prøver å begrense dette. Men hva er din tanke rundt hva som må skje der? Altså, det er et innebygd dilemma, det å være lokalpolitiker. Jeg har ikke vært det, men jeg kjenner mange. Man skal utvikle lokalsamfunnet, og man er valgt for en 4-årsperiode. Og det er naturlig at det er fokus. Samtidig så skal man da ta beslutninger som dreier seg om hvordan man forvalter grunnlaget for framtidig matproduksjon og matsikkerhet i Norge. Det er en krevende avveining. Men jeg jobbet med jordvern i 1985 med kommunen i Akershus, og når jeg kom til rådhuset så ble jeg nesten sparket ut igjen før jeg kom inn. Så har jeg vært og holdt foredrag for ordfører og rådmenn i både Akershus og Østfold nå det siste året. Og det er en helt annen forståelse for betydningen av jordvern. Men samtidig så trenger vi å fylle på mer kunnskap om de perspektivene som vi har hørt her i dag, blant annet fra Botnan. For dette dreier seg også om velferd, samfunnssikkerhet i lokalsamfunnet. Og da er jordvern en del av forutsetningen for det, når vi ser litt frem i tid. Dette kan vi også snakke mer om, men takk skal du ha for kunnskapsdeling. Da skal vi gå i gang med professor fra Landbrukshøgskolen i Ås, som vi kalte det i min tid, i gamle dager. Det er Margaret Øverland. Du er i tillegg til å være professor ved Universitetet i Ås, så er du også prosjektleder for dette som heter Foods of Norway. Og da skal du snakke om klimavennlig fôr fra havressursene og også fra norsk skog. Vær så god. Takk for fin introduksjon. Og ja, jeg heter Margaret Øverland, og jeg er senterleder da, for Foods of Norway. Og jeg skal fortelle dere hvordan vi kan lage nye, bærekraftige fôrressurser basert på fornybar biomasse både fra hav og innland ved bruk av ny teknologi. Og hvorfor dette er viktig for matsikkerheten og for klima. Og Foods of Norway er et senter for forskningdrevet innovasjon. Det er et blågrønt senter med NMBU på Ås. Og det inkluderer både jordbruk, skogbruk og akvakultur. Og vi har et unikt forskningsteam som kommer fra tre forskjellige fakulteter. Holdt på siden 2015, og senteret varer da i 8 år fremover. Vi har en budsjettramme på 210 millioner, og dette er finansiert fra forskningsrådet, fra universitetet og fra industriaktørene. Og Foods of Norway handler om å øke matproduksjonen, samtidig som vi gjør den mer
klimavenn. Og vi jobber med flere ting. Og det blant annet å utvikle nye bærekraftige fôrressurser basert på biomasse fra hav og land ved bruk av ny teknologi. Og viktig biomasse vi bruker, det skogen, det tare, og det restråstoffer fra kyllingfisk og gris. I tillegg så tar vi tak i det gamle gode graset og utnytter det på en helt annen måte. Og viktige ting vi jobber med er å kartlegge hvordan disse nye råvarene da påvirker vekst, helse og produktkvalitet av husdyrene våre. En annen viktig ting er å utvikle helt nye for å kunne able fram husdyr som mer robuste, som kan bedre utnytte de lokale fôrressursene. Og økt fôreffektivitet viktig både med tanke på klima og lønnsomheten da, i landbruksnæringen og oppdrettsnæringen. Men det andre som viktig i Fusanova det at vi genererer generelle verk og kunnskap som viktig for oss å fremme en bioøkonomi i Norge. Og vi har allerede oppnått mange spennende resultater som har fått oppsikt i både Norge og i utlandet. Og vi jobber tett i lag med næringslivet, og vi har med oss 19 industri- og innovasjonspartnere, og det sikrer at forskningen tas raskt i bruk. Og som dere har hørt, så har vi nå nettopp opplevd en varm sommer med temperaturer langt over 30 grader. Og det var den verste tørke vi har opplevd på 70 år. Og avlingene våre var mindre enn halvparten av normale, og det hadde store konsekvenser for norsk landbruk. Det et varsku at vi må ta matsikkerheten på alvor, og vi setter i gang tiltak som gjør oss mindre sårbare i forhold til sterke, store klimatiske endringer. Og vi står jo overfor mange utfordringer. Vi har en sterk befolkningsvekst, det vil kreve veldig mye mer mat. Vi har store klimatiske endringer og dyrke mat. Vi har også mer politisk uro, og det kan forstyrre viktige internasjonale transportkjeder. Derfor så vil vi trenge mer mat, men dette betyr også at vi trenger mer fôr til husdyrene våre. For husdyrene våre de spiller en veldig viktig rolle for norsk matproduksjon. Men dette sårbart fordi at husdyrene våre i dag sterkt avhengige av import. Og det gjelder proteinrike råvarer, sånn som soja, som dere har hørt en del om i det siste. Men vi har også en akvakulturnæring som i sterk vekst. Og dette en viktig pilar for den norske bioøkonomien. Men denne næringen også begrenset av flere faktorer, som tilgang på fôr og fôrressurser. Tradisjonelt så ble jo fiskemel brukt som det viktigste proteinkilden i oppdrettsnæringen. Men det finnes jo ikke nok fisk i havet til å kunne dekke det viktige, sterke veksten i denne sektoren. Råvarer i fôr til laks, som soja, heller ikke problemfritt. Og derfor, for å løse utfordringene i landbruket og i akvakulturnæringen, så tar vi i Fusanova i bruk helt nye verktøy for å utvikle nye, bærekraftige fôrressurser. Men hva muligheter da har vi til å produsere denne? Vi har jo lite landbruksareal, men vi har en lang kystlinje, vi har store sjøarealer, og her ligger det store muligheter til både dyrke og høste fornybare bioressurser, sånn som tare. En annen mulighet vi har er å gå til den grønne sektoren, der en tar i bruk skogen da, til å produsere fôr. Og mange har gjerne hørt at i Fusanova så bruker vi nettopp skogen til å utvikle nye fôrressurser. Og det er jo ikke helt tilfeldig at vi tok skogen i bruk, for dette er noe av den viktigste, største biomassen vi har i Norge. Og det ligger store muligheter til verdiskapning. Og nøkkelen til dette ligger i å bruke kunstige mikroorganismer og ny teknologi. Og for å vise dere hvordan dette fungerer, her ser dere prosessen. Vi tar utgangspunkt i en tømmerstokk. Den blir så til flis, så til sukker, og så til en næringsrik, proteinrik gjærmel. Men her er det ikke snakk om å hogge skogen for å produsere fôr. Her er det snakk om kun bære. Det med å kun bruke biprodukten i denne prosessen til skogbruket. Og enkelt fortalt så fungerer denne prosessen slik. En tar utgangspunkt i skogbiomasse. Den blir kuttet til flis, og så blir trefibrene spaltet til lignin, cellulose, hemicellulose. Ligninen blir jo brukt til en hel rekke verdier, men cellulose og hemicellulose tar vi videre og spalter, bryter ned til sukker, med hjelp av helt spesielle enzymer som har utviklet på Ås Campus. Disse sukkerne da, putter vi så i en fermenter eller en bioreaktor, og så tilsetter vi næringsstoffer og nitrogen, slik at, og disse
hente restråstoffer fra kylling, gris og fisk, sånn at disse blir da utnyttet og inngår i en verdikjede til menneske og mat. Og så putter vi i denne bioreaktoren helt spesielle gjerstsopper. Gjæren, den vokser på sukkeret, næringsstoffene. Med høsten, med centrifugeren, og det blir da til et proteinrikt gjerrisfisk. Vi jobber langs hele denne verdikjeden for å optimalisere prosessen slik at dette skal være lønnsomt og et reelt alternativ til dagens proteinråvare, som soja. Og her ser dere bioraffinerilabben på Ås Campus. Og her har også NRK vært på besøk, faktisk. Og her da, og utvikler helt nye, verdifulle produkter basert på blå og grønn biomasse, sånn som gjær produserer fra trær. Og det er to viktige ting. Det ene er jo da å komme frem til den beste kombinasjonen mellom sukker og næringsstoffer, som gjæren kan vokse på. Det andre er jo rette typen gjær som vokser på disse næringsmediene. Og vi begynner ofte i små plastrør, og så skalerer vi gradvis opp til større og større bioreaktorer. Og vi har nettopp produsert 200 liter med gjær, og der gikk vi til Sarpsborg, til bioraffinerianlegg, og de har jo verdens mest avanserte bioraffinerianlegg, like sør for Ås Campus. Og oppskaleringen til 200 liter ga oss veldig viktig kunnskap hvordan dette med å utnytte trær og træsukker til å produsere gjær fungerer under større skala. Og det er en viktig steg mot en kommersiell. Og det gir oss også nok gjær til å kunne teste dette ut på griser og fisk og andre husdyr. Og når du ser på gjær, så er det en bærekraftig proteinkilde med et lavt karbonfotavtrykk. Gjær vokser raskt, krever ikke landbruksareal, eller lite ferskvann, og så kan du produsere det da på biomasse, så ikke direkte konkurrerer med menneske mat. Og gjær har et høyt proteininnhold av god kvalitet i forhold til husdyrens behov, og det er et veldig godt komplement til det norske kornet i kraftforblandingene våre. Sammenlignet med soja, så er proteininnholdet, proteinkvaliteten er bedre, og ved å bruke gjær i fôret, så kan du faktisk få plass til mer norsk korn i den totale rasjonen. Det andre er at gjær smaker godt, og det inneholder stoffer som gir en god tarmhelse, en god helse for dyra, og dermed også en bedre dyrevelferd. Og vi har testet gjær i en rekke forsøk, fisk og andre husdyr. Vi har testet gjær i fôr til laks i både sjøvann og saltvann, og resultatene ser veldig lovende ut. Enkelte typer gjær gir høyt fôropptak, god vekst, god fôrutnyttelse, og så gir det også en bedre både tarmhelse og generell helse for fisken. Vi har også testet ut gjær i fôr til smågris i den der sensitive tida rett etter smågrisene er tatt bort fra purka, og du får en overgang fra purkemelk til tørrfôr. Og her oppstår det gjerne problemer med diarré og den slags. Og resultatene våre viser det at gjær i fôr til smågris, det fører godt, de trives godt, og de hadde mindre problemer med diarré. Så det ser veldig interessant ut. Vi jobber for tida med bruk av gjær i fôr til melkeku. Vi tror også at gjær i fôret vil gi en bedre smak på kjøttet. Fordi at gjær inneholder naturlige antioxidanter. Det vil jo da gi en mer saftig og mer holdbar kjøtt. Og dette er vi ferdig med å teste ut nå i lag med Natura. Men vi har også en skog i havet, og det er tareskogen. Og med de langstrekste kystene og de store havområdene i Norge, så har vi stort om både høste og dyrke tare. Og det er stor interesse for å dyrke tare for tida. Og tare er veldig interessante sammenlignet med planter på jorda, fordi at de vokser veldig fort, og du kan generere og produsere store mengder med fornybar biomasse. Det andre er at du trenger jo ikke tilsette gjødsel. De kan dyrkes i sjøvann, og så har de en positiv, fordi at de binder og resirkulerer næringsstoffer som ellers går tapt fra oppdrettsnæringen. I tillegg så binder det CO2, så derfor kan det også være med på å forhindre surhet i sjøvannet. Og taren er jo et unikt materiale, som kan brukes til en hel rekke med forskjellige ting, som inkluderer både mat og fôr. Og i Foods Norway så jobber vi med brune tarer, og det er spesielt sukkertarer vi bruker i våre forskningssenter. Men når du skal bruke tare da, i fôr til husdyr, spesielt kylling og gris, så er næringsverdien veldig lav. Det inneholder mye vann, inneholder mye aske, det har et lavt proteininnhold,
og så inneholder det mye ufrater. Skal det brukes som en fôrkilde, så må vi oppgradere næringsverdien gjennom en bioraffineriprosess. Og i Foods of Norway så tar vi i bruk helt nye metoder, enzymer. Vi bryter ned tarebiomassen til sukker og andre næringsstoffer. Igjen så putter vi den i en bioreaktor og produserer gjær. Og dette starter å fungere bra for laks. Men det andre er at taren inneholder også mye interessante bioaktive stoffer som kan fremme god helse. Disse henter vi ut direkte fra taren, og så tilsetter vi det i fôr til laks. Og det kan da gi gunstig effekt på mage-tarmhelse. Og nå har jeg snakket en del om ressurser, men det andre her er jo det som går på fôreffektivitet, og det er like viktig på, i forhold til klimautslipp fra landbruk og oppdrettsnæringer. Og i oppdrettsnæringer så går jo store mengder med nitrogen, fosfor og ufordøyd organisk materiale rett ut i sjøen, blant annet fordi at de har en lavere fôreutnyttelse. Dersom man kan øke fôreutnyttelsen av fiskene, så vil det ha en stor klimaeffekt. Og det samme prinsippet gjelder jo også for andre husdyr. Og jeg nevnte i sted at vi utvikler helt nye metoder for å søke fôreffektivitet på fisk, og det er også noe vi kan bruke på andre husdyr. Og det vil være en vinn-vinn-situasjon, for ikke bare påvirker det klima, men det har også en stor effekt på lønnsomheten, så dere kan se her. Fordi at du sparer på fôreutgiftene. Så det gavner begge deler. Så forskningen i Foods of Norway er sentralt for mange av de 17 bærekraftsmålene. Det er jo fokus på klima, og dermed er det jo bærekraftsmål nummer 13 som er viktig. Og hvordan kan Foods of Norway da påvirke klima? Det har jeg jo egentlig fortalt dere mye om allerede, og kort oppsummert så dreier det seg om å utvikle bærekraftige lokale fôrressurser basert på helt ny teknologi. Det er at vi tar i bruk skogen til å lage fôr, og dette vil ha stor effekt på å redusere CO2-utslipp fra Norge, fordi at skogen den binder CO2, den lager CO2, og den erstatter de svarte karbonene. Det andre er at vi dyrker tare som fôrressurs, og dette har også en stor effekt på klima, fordi at du resirkulerer næringsstoff som vil gå tapt for oppdrettsnæringen, og det bidrar med også å binde CO2, og dermed forhindre forsurning av havet. Når vi utvikler disse nye råvarene, så vil dette føre til at vi er mindre avhengig av transport, og det vil føre til at du reduserer CO2-utslipp fra transport fra Brasil og andre land. Det andre er at vi jobber med helt nye metoder for å øke fôreffektiviteten til husdyr og laks, og dette vil også ha en stor effekt på klimagassutslipp. Men i Foods of Norway så har vi veldig stor fokus på å gå bort fra verdikjedetenking til mer kretsløptankegang, der alt blir til en ressurs, og ingenting går til spille. Dette fører til at vi tar i bruk fra landbruk, skogbruk og jordbruk, omdanner disse til verdifulle produkter, og det gir økt lønnsomhet, samtidig så det reduserer klimapåvirkningene. Så hvor langt har vi kommet? Jo, vi har kommet ganske langt med forskningen vår. Med forskningen som har tid, det vil kreve for dokumentasjon og kunnskap. Og det er jo sånn at vi skal jo ikke akkurat begynne å lage fôrfabrikker på oss. Dette er noe som næringen selv må ta tak i. De må vise muskler og vilje, og så må politikerne gi støtte. Og det som også er viktig for å lykkes, er jo det at når du tenker biomasse, så må man ha en helhetlig masse til en hel rekke forskjellige produkter. Det er fôr en av disse. Dette vil gi best lønnsomhet, og dermed muligheter. Takk for meg. Takk for meg.